Stortingets møte lovlig satt. Representanten Rigmor Andersen Eie, som har vært permittert, har gjentatt sete. Representanten Per Sandberg vil fremsette et representantforslag. Sandberg, vær så god. President, på vegne av meg selv vil jeg fremme forslag om skjerpa aktsomhetskrav for hundeeiere i nærheten av førerhunda i tjeneste. Takk, og forslaget vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger en saker som oppført på dagsorden nummer 92, der sak 1 muntlig spørretime, og Stortinget mottok fredag meddelelse fra statsministerens kontor om at statsrådene Ola Borten Moe, Espen Barth Eide og Heikki Holmås vil møte til muntlig spørretime. De annonserte regjeringsmedlemmene til stede, og vi er klart til å starte den muntlige spørretimen, og starter da med første spørsmål fra representanten Jan Arild Ellingsen. Deretter blir det spørsmål fra representanten Ine Eriksen Søreide. Ellingsen, vær så god. President, jeg har et spørsmål til forsvarsminister Barth Eide. For tiden så behandler Stortinget forsvarets langtidsplan. Ryggraden i denne planen er kjøp av nye jagerfly, JSF. Behovet for nye jagerfly er så absolutt til stede, selv om våre F-16-fly har gjort en imponerende jobb, ikke minst under aksjonene i Libya. Nye jagerfly er svært kostbare. For Norges del er prisen til å beregne til et sted mellom 60 og 70 milliarder. En utfordring ved kjøpet er at det har stilt mange spørsmål rundt fremdriften og kostnaden til utbygging av flyet. At en ny generasjon jagerfly vil være krevende å utvikle en kjensgjerning, samtidig som det viktig at vi som kundenasjon kan forvente at flyene leveres til avtalt tid med de bestilte kvalitetene og at prisen blir som forutsatt. Det som uroer meg og flere med meg er signaler om økte kostnader, vanskeligheter med ny teknologi og om man fra leverandørens side vil være i stand til å overholde sine forpliktelser. At det amerikanske forsvaret skal kjøpe fly fra samme leverandør er et pluss i denne saken, fordi at de vil være med og holde trykket mot produsenten oppe. Likevel er det sånn, president, at også amerikanske myndigheter er bekymret for fremdriften, pris og kvalitet. Det har blant annet kommet fram gjennom flere innspill fra Government Accountability Office, der de har påpekt nettopp det her. Også Stortinget har vært involvert i flere sammenhenger når det gjelder pris, og ikke minst var dette temaet rett før jul, der statsråden og statssekretæren var involvert. Det som jeg likevel ønsker å sette fokus på, er det faktum at US Navy allerede nå har bedt Boeing om informasjon om neste generasjons jagerfly, også et såkalt sjette generasjon, mens JSF-en er omtalt som en femte generasjon. Jeg regner jo med at forsvarsministeren er kjent med det her, og er interessert i hva slags tanker han har. For fra mitt ståsted er det langt på vei alarmerende at US Navy, som skal ha JSF-flyet, ser seg nødt til å starte på neste trinn allerede nå. Et fly av denne typen har vanligvis en funksjonstid på ca. 40 år. Sånn sett hadde det vært mer naturlig at prosessen startet, ikke nå, men kanskje om en 10 års tid. Men sånn er det altså ikke. Jeg ber derfor statsråden redegjøre for om han er kjent med det her, og hvordan statsråden vurderer det her oppimot JSF-en. Statsråd Espen Barth Eide. Takker, herr president. Takker representanten Ellingsen for et spørsmål, godt spørsmål, et viktig tema. Stortinget har vært involvert en rekke ganger, som representanten sier, og ikke bare det, men Stortinget er involvert akkurat nå, fordi Stortinget har til behandling regjeringens forslag til langtidsplan, hvor disse spørsmålene er grundig utredet og grundig dokumentert, og vi har også svart på noen hundre spørsmål fra Forsvars- og utenrikskomiteen om blant annet de spørsmålene her, så jeg vil også vise til de. Men dessuten si at jeg opplever at vi har gjort en meget solid og grundig nedvalgsprosess og valgt det flyet som best møter de norske operative kravene. Det er F-35 som fullt ut møtte de forutsetningene vi satte. Og vi gjorde estimater om hva prisen ville være, som var ganske robuste med betydelig avsetting for usikkerhet. Og det er altså gledelig å kunne opplyse nok en gang om at prisforutsetningene fra 2008 holder. De treffer temmelig nøyaktig hva angår anskaffelsespris, og det har blitt noe rimeligere når det gjelder levetidskostnad for bruk av dette flyet. F-35 blir det helt dominerende kampflyet i sentrale vestlige land fra omtrent nå til 2050. Det er godt mulig at US Navy driver langtidsplanlegging langt utover det, men det er ingen tvil om at de, som veldig mange andre deler av det amerikanske forsvaret, ønsker seg å ha en betydelig stamme F-35, som gjør utviklet som et nettopp et joint fly, som altså skal forene egenskaper som tidligere har vært
reservert for enkelte type fly, slik at man får en stor stamme av fly, pilotene kan veksle lett mellom dem, og jeg mener at det er det uten sammenligning beste flyet for Norge, og også innenfor en pris som vi har lagt fram et forslag til Stortinget om å slutte opp om finansieringen av. Ellingsen til oppfølging. President, jeg registrerer jo da at forsvarsministeren er noe forsiktig avvendt når det gjelder svaret sitt om kjennskap til sjette generasjon jagerfly. Fordi at fra mitt ståsted så er det i hvert fall sånn at når vi enda ikke har fått femte generasjons jagerfly opp å gå, at en av de store brukerne allerede velger å gå videre på neste generasjon, betyr to ting. Enten at man er veldig opptatt av å forutse mulighetene framover, eller at man er bekymret for kvaliteten på det man allerede har bestilt, og derfor ser seg nødt til å gå videre i en sånn prosess. Jeg helt enig med forsvarsministeren i å si om prisen. Jeg forutsetter jo som alle andre at de priserne tallene vi har forholdt oss til kommer til å slå inn. Jeg forutsetter at kvaliteten på flyene blir sånn som forventet. Men fra min side så er det bekymringsfullt at som sagt en av de største brukerne allerede nå ser seg nødt til å gå videre fordi man er bekymret for realiteten i JSF-programmet. Og derfor så ønsker jeg alltid en gang å høre om statsråden mener at dette er uproblematisk. Statsråd Barth Eide. President, jeg opplever overhovedet ingen bekymring for kvaliteten. Det er, som i alle store utviklingsprosjekter, er det en god del arbeid med å få alle ting på plass. Og man gjør omfattende testing. Det er altså ikke bare i Lockheed Martin som produserer flyet, men i US Air Force og andre amerikanske brukere, opp til i hvert fall 1000 mennesker som jobber med løpende testing, evaluering, videreutvikling av F-35-flyet. Noe som gir oss en kjempestor gevinst, for det er altså ressurser vi og andre mindre land aldri ville hatt for at kvaliteten skal bli god. Det har vært stilt spørsmål om fremdriften i prosessen. Der har Pentagon og min kollega Leon Panetta, som jeg er i tett kontakt med, tatt mange viktige grep. Og som Ellingsen var helt riktig var inne på, så er det stor fordel for Norge at Pentagon har et så stort trykk på at selve programmet blir bra. Jeg er ikke i tvil om at US Navy og vi og mange andre kommer til å bli en stor bruker av F-35 og en fornøyd bruker, slik vi har vært med F-16-flyet. Og det er bedt om to tilleggsspørsmål og blir gitt anledning til det. Første tilleggsspørsmål fra representanten Peter N. Myhre. Deretter representanten Ivar Kristiansen. Myhre, vær så god. Mange takk, president. For et års tid siden så behandlet Stortinget proposisjon nummer 110 S om kjøp av kampfly til Forsvaret. Da var forslaget fra regjeringen at prisoverslaget skulle settes til 61 milliarder, og Stortinget vedtok dette, inkludert en usikkerhetsavsetning som ga regjeringen fullmakt på til sammen 72 milliarder kroner for hele flykjøpet. Og da er spørsmålet mitt til forsvarsministeren. Føler forsvarsministeren seg nå trygg på at denne kostnadsrammen holdes, og at flyene vil kunne anskaffes uten at det blir overskridelser i forhold til vedtaket om en fullmakt på 72 milliarder kroner? Statsråd Barth Eide. President, svaret på det er ja, i den grad man her i verden kan være trygg på noe, fordi her bruker vi jo solide utredningsmodeller, eksternt kvalitetssikret. Det ble gjort en ny gjennomgang av prisforutsetningene nå i 2012, slik vi også har redegjort grundig for overfor Stortinget i langtidsplanen for Forsvaret. Og der har anskaffelsesprisen gått litt grann ned i forhold til fjoråret, altså ned mot i overkant av 60 milliarder, og ikke 61, men det er jo praktisk talt det samme beløpet. Det er altså det beste anslaget vi kan gi, og det er eksternt kvalitetssikret, og det stemmer ganske godt med den utviklingen vi ser i markedet også. Så jeg føler meg trygg på det, og vi jobber konkret med å gjennomføre den initielle anskaffelsen av fire fly som vi fikk fullmakt til fra Stortinget i fjor. Og neste og siste tilleggsspørsmål er fra representanten Ivar Kristiansen. Kristiansen, vær så god. Ja, president, når US Navy så sent som i forrige måned ser seg nødt til å se videre fremover og utrede alternativer, så lurer jeg jo på, med bakgrunn i den sterke kritikk som de to siste forsvarsministrene i USA har gitt uttrykk for, meget kritiske spørsmål, sterk kritikk av JSF-programmet, hvordan fortsatt Norges forsvarsminister kan si slapp av, dette går meget bra. Hva er det disse to amerikanske vertskapsforsvarsministre har misforstått som Barth Eide har forstått
når en, altså når flyprogrammets største kunde US Navy, som har 600-800 fly de prognoserer og skal kjøpe nå, kanskje vender seg bort? Ser ikke statsråden at dette kan få dramatisk påvirkning for pris, for leveringstidspunkt, og hvordan man også skal bli gjort i stand til å drifte disse flyene økonomisk over det norske forsvarsbudsjettet? Statsråd Barth Eide. President, vil jeg for det første minne om at en hovedkjøper av F-35 er US Air Force, og ikke bare US Navy, men US Navy skal også ha fly. Det er helt riktig, det er flere tjenester i USA som skal fly, og det skal også Kanada, Australia og en rekke europeiske land som har valgt F-35. Vi har også redegjort for hva en variasjon i antall innkjøpte fly betyr for prisen, og det er betydelig mindre enn man kanskje intuitivt skulle tro. Det som virkelig påvirker prisen er valutausikkerhet, og hvis dollarkursen holder seg som den er i dag, så blir denne anskaffelsen mye, mye billigere for Norge enn det vi har sagt, men det har jo ikke vi, det kan jo ikke vi forutsette. Vi må forutsette en tenkt fremtidskurs basert på de observasjonene som Finansdepartementet gjør i markedet. Jeg kjenner jo disse forsvarsministeren, har diskutert F-35 med dem mange ganger. Jeg er gjentatte ganger blitt sterkt, altså fått klart uttrykk for at de både tror på flymaskinen og de ønsker å kjøpe den, og at utfordringen har vært med driften av selve programmet, ikke kvaliteten på flyet. Da går vi til neste hovedspørsmål fra representanten Ine Eriksen Søreide. Deretter stilles hovedspørsmål av representanten Dagfinn Høybråten. Eriksen Søreide, vær så god. President, mitt spørsmål går til utviklingsministeren. I sin redegjørelse i går om Afghanistan sa utenriksminister Jonas Gahr Støre at norsk bistandsinnsats må kunne justeres i tilfelle utviklingen går i feil retning. Det er et synspunkt Høyre deler. Etiopia er et land der menneskerettighetssituasjonen er stadig i forverring, og det siste året har vært spesielt ille. Antiterrorlover brukes mot opposisjonelle. Det siste tiåret har ingen land fengslet flere journalister enn Etiopia. Det pågår et stort tvangsflyttingsprogram av 1,5 millioner mennesker, for å bruke noen eksempler. Dette er godt dokumentert både gjennom FNs menneskerettighetsråds rapporter om Etiopia, som uttrykker en svært kritisk bekymring, og også Norad bekrefter problemene. Storbritannia har økt sin bistand til Etiopia, en politikk Høyre har gitt klart uttrykk for at vi er dypt uenige i. Sverige og Finland har derimot stoppet det meste av sitt samarbeid med Etiopia på grunn av situasjonen, og sammen med Kanada så tar våre naboland nå en fullstendig gjennomgang av sin politikk i forhold til Etiopia. USA uttrykker dyp bekymring for situasjonen i landet og gir i motsetning til Norge ingen direkte budsjettstøtte til Etiopia. I denne situasjonen så bestemte den norske regjeringen i mars å tredoble bistanden til Etiopia fra 200 til ca. 600 millioner kroner i år, og det kommer til å gjøre Etiopia til en av våre aller største bistandsmottakere. Og spørsmålet er jo, hvorfor økes bistanden med flere hundre millioner kroner til et land der utviklingen åpenbart går i feil retning på flere områder? Når utenriksministeren sier at bistanden skal kunne justeres og reduseres dersom utviklingen går i feil retning. Statsråd Heikki Holmås, som for øvrig ønskes velkommen til sitt første møte med Stortinget i den muntlige spørretimen, og vi ser frem til et godt samarbeid. Holmås, vær så god. Tusen takk skal du ha, president, og takk for spørsmålet til representanten Ine-Marie Søreide Eriksen. Og jeg vil bare si at en av de tingene som virkelig opptok meg som tidligere som stortingsrepresentant, som medlem av kommunalkomiteen, var jo nettopp flyktningssituasjonen fra Etiopia. For det er ingen tvil om at menneskerettighetssituasjonen i Etiopia er alvorlig. Det er bakgrunnen for at Norge tar imot omtrent halvparten av de folkene som søker om beskyttelse nettopp fra Etiopia. Tilbakemeldingen fra flere organisasjoner, inklusiv fra FNs folk som jobber med menneskerettigheter i Etiopia, er klar på at menneskerettighetssituasjonen i Etiopia ikke er god.
Det er også bakgrunnen for at når regjeringen vedtok å trappe opp støtten til Etiopia, fordi Etiopia er et av verdens fattigste land, der det er mange mennesker som flere år har vært rammet av tørkekatastrofer og på andre måter av underutvikling, så har vi bidratt til Etiopia sin utvikling, fordi at den har gått i positiv retning når det gjelder økonomisk vekst, og sørger for at flere mennesker får muligheten til å få bedre liv. Det ønsker vi å støtte opp om, og det er noe som norske organisasjoner blant annet har lang tradisjon for å bidra med. Men når vi trappet opp utviklingsbistanden til Etiopia, så var det samtidig helt naturlig for meg å ta opp både med menneskerettighetsorganisasjoner og især med myndighetene i Etiopia, når jeg var på besøk der noen uker tilbake, nettopp menneskerettighetssituasjonen og hva som kan gjøres for å bidra til å forbedre den. Så vi underskrev en politisk avtale, en såkalt MOU, eller en Memorandum of Understanding, som nettopp tar opp i seg den politiske dialogen. Den kommer til å handle om energi, den kommer til å handle om jordbruk og utvikling av jordbruket, og det som handler om skog og satsing for å ivareta skogen i Etiopia, og så kommer den til å handle om menneskerettigheter. Og jeg inviterer, senest i går hadde jeg møte med den etiopiske diasporen for å diskutere hvordan kan vi jobbe videre med dette. Erik Søreide til oppfølging. President, jeg veldig glad for å merke meg en mye mer ydmyk holdning til dette spørsmålet fra Holmås enn hans forgjenger. Hans forgjenger Erik Solheim brukte stort sett det meste av tiden hver gang opposisjonen tok opp dette veldig viktige og vanskelige spørsmålet på å avfeie menneskerettighetsbrudd i Etiopia som såkalt løse påstander. Jeg veldig glad for at Holmås inntar en helt annen holdning. I april i år så sa utviklingspolitisk direktør i Utenriksdepartementet Hege Hertzberg følgende i et debattmøte i Polyteknisk Forening. Sitat, det er utrolig hva Senavi får til. Han er en type leder Afrika trenger. Skal vi la være å støtte at millioner av etiopere kommer seg ut av fattigdom fordi menneskerettighetspolitikken hans er håpløs? Sitat slutt. President, jeg synes det gir uttrykk for et meget spesielt syn på menneskerettigheter, der det oppfattes som en luksusvare som vi i Vesten kan bestemme hvem som skal få ta del av. Og spørsmålet, president, er jo om Holmås er enig med sin utviklingspolitiske direktør at man så enkelt kan se bort fra menneskerettighetssituasjonen og brudd på menneskerettigheter i Etiopia. Statsråd Holmås. President, det er ikke det jeg oppfatter at direktøren gjør. Hun sier at menneskerettighetssituasjonen er håpløs, men at vi likevel bør satse på utvikling for de fattigste i landet. Det er en linje som jeg støtter. For det vi er nødt for å jobbe systematisk for å forbedre menneskerettighetene i alle land. Det finnes ingen unnskyldning, etter min oppfatning, for å ha grove brudd på menneskerettighetene, drive med tortur, drive med forskjellige former for overgrep, undertrykking av mennesker som gjør at de drives på flukt. Det finnes det ingen unnskyldning for. Dette er grunnleggende menneskerettigheter som jeg mener må ligge til grunn i et hvert samfunn. Samtidig så mener jeg at bare fordi at et folk ledes av et styre som er autoritært, så kan ikke vi la være å være med på å backe opp under de folkene sin mulighet for utvikling. Og det er det jeg mener, det er den balansegangen og det dilemmaet vi er nødt for å håndtere på en best mulig måte. Jeg mener at vi gjør det fra norsk side i dag. Jeg mener at vi gjør det gjennom den politiske dialogen som vi har, der vi tar opp menneskerettigheter hele tiden, men der vi også sørger for å backe opp under utviklingsstrategien. Og det blir gitt anledning til 4 tilleggsspørsmål. Det første fra representanten Ivar Kristiansen, og deretter representanten Peter N. Myhre. Kristiansen, vær så god. Ja, president, den balansegangen som statsråden viste her, er jo at man rett og slett ser mellom fingrene når det gjelder de mest basale krav til standard på menneskerettigheter, som her hjemme forholder man seg hellig nærmest til. Mens når det gjelder Etiopia, altså et terrorregime som er klassifisert på linje med Libya, som også med SVs støtte ble bomba, så sørger man altså når det gjelder Etiopia for å sponse mer dette regimet. Dette henger ikke godt ihop. Under seremonien, Fager Sådan, med inngåelse av en returavtale Etiopia-Norge, så ble samme dagen flere journalister fengslet i Addis Abeba. President, er det noen sammenheng mellom denne tredoble sponsestøtten til Etiopia og inngåelse av denne returavtalen som er nylig kommet på plass? Statsråd Holmås. President, for det første vil jeg slå fast at det er det ikke. Og for det andre så vil jeg bare slå fast at jeg er ikke enig i den beskrivelsen av den norske regjeringen sin politikk. Jeg mener at vi er klokkeklare på. Vi skal være på lag med verdens fattige i kampen for en bedre utvikling og for rettferdig fordeling i verden.
Det gjør vi i Etiopia ved å backe opp under det arbeidet som skjer, for å sørge for at jordbruket der blir mer motstandsdyktig mot de klimaendringene som vi ser. Alle vi som i denne salen husker sultkatastrofen i 84 og hvordan den rammet Etiopia spesielt hardt. Vi så i fjor på, under tørken på Afrikas horn at Etiopia gjennom det systematiske arbeidet som har vært gjort de siste årene stod mye bedre rustet til å, til å møte den, den tørkekatastrofen som, som var og som rammet Somalia mye hardere, nettopp fordi at de ikke hadde gjort en tilsvarende jobb. Den type oppbacking skal vi gjøre, og samtidig skal vi jobbe knallhardt for grunnleggende menneskerettigheter, for det vår regjering for. Da neste tilleggsspørsmål fra representanten Peter N. Myhre, og deretter representanten Dagfinn Høybråten. Myhre, vær så god. Ja, mange takk, president. Jeg merker meg også et visst stemningsskifte, også med statsrådsskifte, når det gjelder Norges forhold til Etiopia, og det veldig bra. Vi får håpe at dette kommer inn i en bedre form enn det det har vært til nå. Når det gjelder Etiopia, så har det vært stor vekst. Denne økonomiske veksten har kommet en bitte liten elite til gode, mens fattigdommen blant flesteparten av landets nesten 90 millioner innbyggere akkurat like ille som før. Landet gjennomkorrupt og bryter menneskerettighetene systematisk. Der hvor veksten har vært størst, har vel kanskje vært i produksjonen av politiske flyktninger. Og da vil jeg spørre bistandsministeren, vil bistandsministeren nå ta initiativet til å stille krav til etiopiske myndigheter, krav som de må imøtekomme for å kunne nyte like mye bistand som det de har gjort til nå? Statsråd Holmås. President, jeg merker meg jo at representanten fra Fremskrittspartiet her veldig opptatt av de politiske flyktningene til Norge. Jeg merket meg jo også at partilederen hans i går på fjernsynet sa at man skulle stramme inn asylpolitikken. Jeg håper at det ikke vil ramme de etiopiske flyktningene som i dag i stor grad får innvilget opphold i Norge, nettopp fordi at de flykter fra et regime som autoritært. Samtidig så vil jeg si veldig klart at det vi gjør i den dialogen med etiopiske myndigheter, det vi kommer til å gjøre i tiden som kommer, det å gi, det å være med på å bygge opp kapasiteten. Vi kommer til å drive på med, legge opp til utviklingsarbeid. Vi kommer til å invitere til konferanser som, som tar opp både menneskerettighetssituasjonen og utviklingssituasjonen i landet. Samtidig så vil jeg si at jeg ikke enig i beskrivelsen som av at, utviklingen i Etiopia er på den økonomiske siden bare kommer noen få til gode. Oppfatningen både fra vår ambassade og fra FN-organisasjoner at dette et av de landene der det faktisk utvikling som kommer flere til gode, og det den utviklingen vi backer opp. Da neste tilleggsspørsmål fra representanten Dagfinn Høybråten, og deretter representanten Trine Skei Grande. Høybråten, vær så god. Eide president, Etiopia et utrolig viktig land i den regionen hvor landet ligger. Det et stort land. Det et av de fattigste landene i Afrika. Det et land hvor Norge i de siste årene har kommet i en dialog som vi ikke kunne drømme om for noen få år tilbake, hvor vi hadde veldig store utfordringer med relasjon til Etiopia. Derfor gjorde utviklingsministeren det klokt i å reise til Etiopia, som et av de første landene han besøkte. Og fra KrFs side vi glad for at utviklingsministeren holder fram ambisjonen om å støtte landets fattigste, og samtidig holde landets ledelse ansvarlig i forhold til menneskerettighetssituasjonen. Mitt spørsmål blir, den avtalen som utviklingsministeren nå har inngått i Addis Abeba slik bygd opp at det går an å føre en reell menneskerettsdialog hvor man sjekker utviklingen og holder landet ansvarlig for den? Statsråd Holmås. Jeg glad for det spørsmålet, og det helt riktig som representanten Høybråten sier at Etiopia spiller en viktig rolle i regionen. Etiopia og Addis Abeba hovedstaden i Afrika i den forstand at det der den afrikanske unionen sitt hovedkvarter ligger. Det der man møtes nå for eksempel for å prøve å finne løsning på konflikten mellom Sør-Sudan og Sudan, så har man forhandlinger i Addis Abeba, og Etiopia spiller en viktig rolle i regionen for å bidra til fred og stabilitet. Den rollen det viktig at vi med på å backe opp under,
fordi at det å skape fred og stabilitet i den regionen som har vært en av de mest hardest og konfliktrammede områdene i Afrika, det å bidra til en positiv utvikling der er viktig. Til spørsmålet om oppfølging av menneskerettighetsdialogen, ja. Og i møte med utenriksministeren og visestatsministeren, så la jeg vekt på menneskerettighets- og demokratispørsmål, og etter underskrivelsen av avtalen, så la også utenriksministeren selv vekt på at dette også ville gi rom for en dialog om menneskerettigheter og demokratiutvikling. Da siste tilleggsspørsmål fra representanten Trine Skei Grande. Grande, vær så god. Ja, president, hører helt rett i at dette er til tider et grusomt regime, men det er også et land med en årlig vekst på 7%. Det er et land som ifølge Verdensbanken har økt fra 19% av befolkningen skal ha tilgang på rent vann til nå 65,8%. Det kommer alle til gode. Men det er også et land med enorme utfordringer på menneskerettighet og demokrati. Og når man har valgt å samarbeide med et land som faktisk har en så stor vekst, som faktisk klarer å gjøre grep i forhold til befolkningen generelt, så er mitt spørsmål, hvorfor klarer man da ikke å vri bistand over til å bygge sivilsamfunn? Vri bistand til å bygge politisk opposisjon, vri bistand sånn at man faktisk bygger de institusjonene som er med å legge grunnlaget for et demokrati, som jo er forutsetninger for at alle godene skal komme til befolkningen generelt. Så mitt spørsmål er, hvorfor har man ikke en endring når man ser at veksten har oppstått i landet? Statsråd Holmås. President, for det første må vi huske at veksten er fra et veldig, veldig lavt utgangspunkt. Så vi snakker om en vekst. Altså, når jeg var i Etiopia, var ute i distrikten i Etiopia, så dro jeg altså bare noen timer eller halvannen time fra en av de større byene i landet, og der hadde ikke befolkningen strøm, og de hadde først nylig fått tilgang på irrigasjon og muligheten for et jordbruk som er helårsbasert i stedet for bare regntidsbasert. Så det, vi snakker om et land som har kjempesvære økonomiske utfordringer, det er lang vei å gå. Så vekst over flere år må komme befolkningen til gode. For det andre så vil jeg peke på en av de problemene som ligger i Etiopia, det er at de blant annet har innført en lov der de setter begrensninger på hvor mye støtte som kan gis blant annet fra internasjonale organisasjoner til sivilsamfunnsorganisasjoner, blant annet de som jobber med rettigheter. Det er en av de tingene som gjør at rettighetsbaserte organisasjoner, de som jobber for rettigheter og for demokrati, står svakere nå enn tidligere. Dette er en av de tingene vi og resten av det internasjonale samfunnet tar opp og kommer til å ta opp med etiopiske myndigheter. Da går vi til neste hovedspørsmål fra representanten Dagfinn Høybråten. Deretter stilles hovedspørsmål av representanten Peter N. Myhre. Høybråten, vær så god. Eide president, jeg har gleden av å stille et spørsmål til utviklingsministeren, så han kan komme opp igjen. Landet har fått ny statsråd for utviklingspolitikken. Det er en statsråd med bred erfaring fra Stortinget. Og han vil erfare at KrF er et parti som både kan være en krevende kritiker, men også en samspillspartner i det å styrke bistanden, både kvalitativt og kvantitativt. Så jeg inviterer til samarbeid om det på vegne av Kristelig Folkeparti. Vi er opptatt av de grunnleggende elementene i utvikling. Og et av grunnelementene er utdanning. Derfor er vi veldig glad for at gjennom forrige stortingsperiode og inn i denne stortingsperioden, så har vi her i Stortinget samlet bred tilslutning til å satse på utdanning som en del av bistanden, og satse mer på utdanning som en del av bistanden. Det gjør vi fordi utdanning er med på å løfte jenter ut av en marginalisert rolle i samfunnet. Utdanning er med på å bygge den økonomiske forutsetningen for vekst og utvikling i et land. Utdanning er også med på å spare liv, fordi det også bidrar til en bedre helsesituasjon og livskvalitet for befolkningen. Derfor er utdanning en helt sentral brikke i utvikling.
Nå har et enstemmig storting sagt at utdanningens andel av det Norge gjør innenfor bistandsbudsjettet skal økes. Faktum er at det motsatte skjer. Hvordan vil statsråden forholde seg til det? Statsråd Heikki Holmås. President, jeg takker for spørsmålet. Jeg takker også for invitasjonen til å gjøre en ordentlig samarbeidsjobb på bistand. Jeg anerkjenner å ha ros tidligere Kristelig Folkepartis innsats for å bidra til en økning av det samlede bistandsbudsjettet. Vi gjør det, vi har jo fulgt opp det og er jo nå på over 1% samlet bistand av det vi tjener her i landet. Og det er det vi og Sverige som er alene om. Danmark er begynt å gjøre jobben igjen med å ta seg oppover etter at du fikk at venstresiden overtok der, sosialdemokraterne og sosialistene og radikale venstre, overtok der etter at høyresiden der hadde kuttet. Riktig nok en høyreside uten Kristelig Folkepartis allierte som hadde kuttet der. Og jeg mener at det er et utgangspunkt, det er et godt utgangspunkt. Vi sier vi skal være rause. For det at det er vår jobb å bidra til internasjonal fordeling, og det at vi er blant de rikeste i verden, det stiller noen forpliktelser etter min oppfatning på at vi også skal bidra til at de som ikke er så godt stilt får en bedre mulighet for utvikling. Men la meg da bare begynne med å si at jeg mener at utdanning er helt avgjørende. Utdanning er kjempeviktig. Det er viktig for unger skal få muligheten til å leve rikere liv, at de skal få muligheten til å bidra til demokratisk utvikling og velstandsutvikling i sitt eget land. Det er viktig for jenter, fordi at vi vet at det å gi utdanning til jenter er avgjørende for å utsette når de får sitt første barn. Jeg snakket i går om jenter i Niger, der 50% av dem fikk sitt første barn når de var 15 år. Det er også viktig for å sørge for en mulighet for hele land til å bygge fremtiden. Så vil jeg si, Norge er blant de største bidragsyterne til utdanning i verden. Vi er størst i støtten til UNICEF sitt grunnfond. Vi er vel den sjette største bidragsyteren i verden på utdanningssektoren. Men så er det riktig, som Dagfinn Høybråten sier, at utdanningen har ligget stabilt på omtrent samme nivå mellom 1,5 til 1,7 milliarder kroner, og ikke hatt en økning, sånn som Stortinget la opp til. Og jeg får komme tilbake igjen til det i oppfølgingsspørsmålet. Høybråten til oppfølging. President, det var mye klokt dette svaret, men det var ikke et svar på spørsmålet. Og vi har fått en statsråd med meget solid bakgrunn fra Stortinget. Og derfor er Stortinget interessert i å vite hvordan denne statsråden vil forholde seg til enstemmige beskjeder fra Stortinget. Og det har altså vært en enstemmig beskjed som er bekreftet gjennom flere innstillinger her i salen, som er lagt frem her i salen, at andelen utdanning som del av norsk bistand skal økes. Det motsatte skjer. Og spørsmålet er om denne statsråden har respekt for en enstemmig anmodning fra Stortinget. Statsråd Holmås. President, jeg har respekt for en enstemmig anmodning fra Stortinget. Men så har vi i de senere budsjettene som vi har lagt frem fra vår regjering, så har vi forelagt prioriteringer for Stortinget som legger opp til at vi ikke klarer å følge opp den enstemmige anmodningen fra Stortinget. De budsjettene har i ettertid fått tilslutning fra Stortinget. Men jeg mener at det er behov for å vurdere hvordan vi kan satse på utdanning frem mot budsjettet for 2013. Jeg vil si den viktigste måten å sørge for å øke utdanningen på i utviklingsland, det er ikke at det norske Stortinget eller at andre land skal være de som permanent skal finansiere utdanningssektoren, men det er at landene selv tar en større andel av ansvaret for utdanning. Det gjør de gjennom at de vokser. Og vi ser det at i Afrika sør for Sahara nå, så er det en årlig vekst i utdanningsbudsjettene på 6%. Det å backe opp land for at de kan kunne satse selv på utdanning, er den mest farbare og mest fremtidsrettede måten å backe opp utdanning på. Og så skal vi være fortsatt sterke på utdanning fra norsk side. Og det er bedt om anledning til 3 tilleggsspørsmål, og det blir et anledning til det. Første tilleggsspørsmål er fra representanten Kjell Ingolf Ropstad. Deretter representanten Peter N. Myhre. Ropstad, vær så god. Gode president, jeg velger å tolke statsråden positivt og i den forstand at han er villig til å lytte på Stortinget. Men jeg må igjen minne om historien, for at i 2009, når det ble lagt fram en stortingsmelding om føringene for norsk utviklingspolitikk, så var ikke utdanning lenger en prioritert del. Det var ikke et av hovedprioriteringene. Og det reagerte Stortinget på. En samlet utenrikskomité skrev, som Dagfinn Høybråten sa, en anmodning om at andelen utdanningsbistand skal økes.
Så er det klart at hva statsråden gjør i de forskjellige budsjettene er jo opp til regjeringen, men for Stortinget sin del så oppfatter jeg i hvert fall med at når komiteen samler seg om formuleringen og gir en beskjed, så skal rett og slett statsråden følge. Og statsråden sier selv hvor viktig utdanning er. Så jeg vil heller bare spørre, hvordan anser du resultatene av norsk bistand til utdanning? Og vil statsråden velge å øke andelen av utdanning hvis det er så viktig som han sier? Statsråd Holmås. President, resultatene av norsk utdanningsbistand er gode. Altså, vi ser på verdens... Dette er et av de stedene der vi ser at millenniumsmålene, det kommer ikke til å bli nådd, men det har vært en positiv utvikling. Jeg tror det er noe sånn som 28 millioner flere barn som har fått muligheten til utdanning enn det man hadde på det, altså i forhold til opptrappingen som vi har lagt opp til. Fortsatt så er det alt for mange som ikke får det. Fortsatt er det alt for mange barn som ikke får muligheten til utdanning, men det er en systematisk jobbing for å øke dette. Norge har prioritert utdanningsinnsatsen vår for de mest sårbare ungene. Det er for jenter, fordi vi vet at det er jentene som ofte holdes vekke fra skolen i land der folk har dårlig råd. Og det er for unger som er i konflikt, i land som er i konflikt. For det vi ser, vi mener at det er avgjørende at unger får utdanning for å komme seg gjennom den konflikten. Når du kommer ut på andre siden, så trenger du en ungdomsgenerasjon som ikke har på en måte fått hele barndommen sin ødelagt, men som har muligheten i fremtiden. Vi kommer til å se på, vi kommer til å vurdere hvordan vi kan satse mer på utdanning i årene som kommer, frem mot budsjettet i 2013. Det er neste tilleggsspørsmål fra representanten Peter N. Myhre, og deretter representanten Ine Eriksen Søreide. Myhre, vær så god. Ja, mange takk, president. Det fremgår nok av sammenhengen at representanten Høybråten har rett når han sier at de føringene som Stortinget vedtok i 2009 ikke er blitt fulgt opp av regjeringen. Så kan det hende at regjeringen har en god begrunnelse for det, at det er kommet andre midler inn fra regjeringene lokalt i de enkelte landene som vi her har med å gjøre. Men da må regjeringen si fra til Stortinget. Og da må regjeringen legge frem en sak for Stortinget i en eller annen form, hvor man sier at ok, vi ser hva Stortinget besluttet i 2009, men vi mener at man bør gjøre det på en annen måte. Og da er spørsmålet mitt til bistandsministeren om regjeringen vil ta dette opp i en ny sak som kan legges frem for Stortinget, slik at vi kan få samsvar mellom Stortingets prioriteringer og regjeringens arbeid. Statsråd Holmås. President, jeg tror det er en oppfatning fra regjeringen av at måten vi har lagt frem de konkrete prioriteringene i de årlige budsjettene har gitt veldig klare signaler om hvordan vi satser på utdanning opp mot de generelle målsettingene vi har fra regjeringens side. Og det er helt riktig at andelen ikke har økt, og jeg tror ikke heller at når vi ser på de utfordringene vi har, både for å sørge for et klimatilpasset landbruk, for å sørge for å ta vare på regnskogen i de forskjellige delene av verden. Når vi sier at vi har prioritert å følge opp det som er FN-generalsekretær sin satsing på strøm, det å skaffe folk strøm til alle som et grunnlag for utvikling, så tror jeg kan si at i de budsjettene som er lagt, så ligger det ikke opp til en øket andel på utdanning i årene som kommer. Men jeg vil vurdere hvordan vi kan satse på utdanning i budsjettene som kommer. Og så er det altså sånn, og det regner jeg med at i hvert fall Fremskrittspartiet er med på, det er at vi må legge til vekt på at landene selv prioriterer utdanning, for det er det som er bærekraftig over tid. Neste tilleggsspørsmål og siste tilleggsspørsmål er fra representanten Ine Eriksen Søreide. President, det er jo flere ting som skurrer i den forklaringen her. For det første er det jo sånn at Stortinget har blitt informert i budsjettproposisjonen om at andelen skal øke, men regnskapene viser at andelen går ned. For det andre så er det jo en meget spesiell måte å forholde seg til flertallsvedtak i Stortinget på, dersom man kan se bort fra dem, hvis man får trumfa gjennom sitt vedtak med regjeringspartiene stemmer i salen. Det er ikke å vise respekt for Stortingets vedtak. Men president, som flere har vært inne på, så har altså andelen til utdanning gått ned. Den gikk ned fra 7% i 2009 til 6% i 2010. Samtidig så har altså pengene, bistandspengene som brukes til energi og miljø gått opp fra 9% i 2009 til 16% i 2010. Det er altså en voldsom utvikling som viser at det går an å prioritere dersom man ønsker. Og president, for den tidligere regjeringen, Bondevik-regjeringen, så var det et mål å doble utdanningsbistanden mellom 2001 og 2005, og det målet nådde vi.
Og det var fordi vi satsa målrettet mot det. Og hvis representanten, nei, unnskyld, hvis statsråden ønsker å bidra til utdanning, så må man også satse gjennom budsjettene. Hvorfor gjør man ikke det? Statsråd Holmås. President, vi satser gjennom budsjettene. Vi er blant de 6 største utdanningsbidragsyterne i verden, og vi er også den som gir mest støtte til UNICEF sine programmer for utdanning, grunnskoleutdanning for barn. Det er å satse på utdanning. Og så driver vi på og bidrar til å sørge for å legge til rette for utdanning, blant annet gjennom satsing på lys. Det å sørge for strøm rundt omkring til alle. Jeg var og besøkte Liberia. Et land i forrige uke, et land der 1% av befolkningen har tilgang på offentlig strøm. Det at de nå får tilgang til strøm på skolen gjør at ungene har muligheten til å lese i lys fra lamper om kvelden og har muligheten til å drive på med en bedre utdanning, til å skaffe seg en grunnutdanning. Det å sørge for at land har vekst og bidrar til å bruke den veksten på utdanning, er det mest bærekraftige vi kan gjøre for å sørge for at utdanning gis til de ungene som trenger det. Det har også vært den politikken vi har lagt frem i de konkrete prioriteringene i statsbudsjettene som har vært de siste årene. Og så har vi holdt utdanningsnivået omtrent på samme nivå i kroner og øre mellom 1,5 og 1,7 milliarder. Dermed går vi til neste hovedspørsmål fra representanten Peter N. Myhre. Og deretter stilles hovedspørsmålet av representanten Siri A. Meling. Myhre, vær så god. Mange takk, president. Også dette et spørsmål til bistandsministeren, som har vært i stillingen i litt over 2 måneder, siden 23. mars. Siden det så har det vært nok så stille fra regjeringshold, både når det gjelder bistand og utviklingshjelp. Men president, siden 1962, eller fra 1962 og til nå, har Norge gitt 516 milliarder 2011 kroner i uhjelp. Det litt over 100 000 kroner per innbygger i Norge. Jeg forlanger ikke at vår nye bistandsminister skal gå god for hele denne pengebruken, i hvert fall ikke ennå. Men i 32 av de 50 årene som er gått, så har Norge hatt regjeringer som nå hvor SV er med, eller regjeringer hvor SV har vært parlamentarisk grunnlag for Arbeiderparti-regjeringer. Så blir spørsmålet mitt, president. Når vi ser på bruken av 516 milliarder kroner og resultatene, er statsråden fornøyd med resultatene av bruken av 516 milliarder kroner? Eller mener statsråden, slik vi i FRP gjør, at tiden er moden for å gjøre uhjelpen mer effektiv og målrettet? Statsråd Heikki Holmås. President, jeg takker for spørsmålet, og dette er jo en sånn klassisk FRP-grep, nemlig at det finnes en motsetning med hvor mye med penger man bruker og å drive effektivt. Sånn er det jo ikke. Hvor mye penger man bruker avhenger av hvor solidarisk man er. Det man ser rundt omkring over Europa i dag er at vi for første gang har en nedgang i bistand, eller for første gang de siste årene har en nedgang i bistand. Det delvis politisk drevet, som i Nederland der ytterste høyre har fått makten og vært med på å tvinge frem bistandskutt. Det også det vi kan forvente dersom Høyre og Fremskrittspartiet i fellesskap skulle komme i regjering, fordi begge partier programmatisk kutter i bistand. Jeg vil si det grunnleggende usolidarisk, fordi at denne verden trenger mer omfordeling, ikke mindre omfordeling. Han trenger folk som stiller opp for de fattigste i verden, ikke folk som lar være å si, vet du hva, her i landet, her har vi mye, men vi vil egentlig ha mer. Vi vil ikke bidra til sosial utjevning. Det er ikke sånn vi får en bedre verden med mindre kriger og mindre konflikt. Når det gjelder spørsmålet om bistandseffektivitet og sørge for effektivitet og sørge for at bistand funker, så er det sånn at ja, jeg er glad over hvordan vi bruker bistand, men jeg mener vi hele tiden må jobbe for å bruke den på en bedre måte. Jeg mener at noe av det vi gjør når vi jobber overfor internasjonale organisasjoner, sånn som FN, Verdensbanken og andre, er at vi hele tiden stiller stadig større krav til at man skal kunne dokumentere at bistanden virker. Se på effektene. Noen kommer kort, og vi kan vise til på kort sikt. Ta for eksempel det vi bruker gjennom vaksineprogrammene våre, Gavi. Der viser vi at her blir unger vaksinert. Unger blir vaksinert, og vi ser at det er nedgang i antall unger som dør. Det er bra, og det viser at bistand virker.
Noen steder så er vi nødt for å backe opp under mer langsiktige utviklingstrekk. På grunn av at det er ustabile stater, sånn som i Liberia, der altså du har 6 kirurger i hele landet, og du trenger å bygge opp en hel stat. Da er det mer langsiktig jobb som må gjøres, og den jobben er vi mer enn villige til å være med på, fordi vi ønsker en verden som er mer rettferdig enn den er i dag. Myhre til oppfølging. President, spørsmålet mitt var jo om bistandsministeren mener at bruken av disse 516 milliardene har vært gjort på en god måte, og at, at bruken av disse 516 milliardene har gitt de resultatene vi hadde håpet på. Nå ser vi altså at noen av de landene som Norge gir mest uhjelp til, selv om gjennomsnittlig levealder har gått opp i hele verden i løpet av disse 50 årene, så er det noen av de landene Norge gir mest uhjelp til som ligger håpløst langt etter. I Etiopia er gjennomsnittlig levealder 48 år, i Tanzania 45, i Mosambik 40, i Zimbabwe 39 år, og i Liberia er forventet livslengde bare 38 år, mindre enn halvparten av hva vi kjenner til fra vår egen del av verden. Og da er spørsmålet mitt igjen, mener bistandsministeren at resultatene står i forhold til bruken av 516 milliarder norske kroner? Statsråd Holmås. Jeg mener vi skal være stolt over det vi har fått til. De stedene der bistand er brukt bra, der funker det bra. De stedene der bistand ikke har vært brukt bra, der må vi lære av det og gjøre det bedre. Og det å gjøre det bedre, det er noe vi må jobbe med hele tiden, men det står altså ikke i motstrid, sånn som Fremskrittspartiet prøver å legge opp til, i motstrid hvor mye penger vi bruker og hvor solidariske vi skal være. Ta Liberia som et land. Liberia er et land som har vært gjennom 14 år med borgerkrig. Det er et land med befolkning på størrelse med Norge, og de har altså 250 000 mennesker drept. De har 22 megawatt med energiaggregater. Det er altså, i Norge har vi mer enn 1000 ganger så mye strøm og installert kapasitet til å produsere strøm som det de har i Liberia. Dette, altså når jeg var og besøkte Liberia i forrige uke, så hadde du knuste vinduer i Finansdepartementet i første etasje. Og det sier litt om på en måte hvor kort man er kommet i utviklingen. Der trengs det massiv hjelp over tid, stabile, trygge givere, sånn som Norge er, og det har vi tenkt å fortsette med, men Fremskrittspartiet vil kutte. Det blir gitt anledning til 3 tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål fra representanten Karin S. Voldseth, og deretter representanten Ine Eriksen Søreide. Voldseth, vær så god. Takk, president. En rekke av de landene som Norge gir bistand til ligger aller nederst på listen over korrupte land fra Transparency International. Det har også vært fokusert en del på i internasjonale medier om at bistandspenger som ikke når frem til de som trenger det mest, men faktisk i lommene på korrupte politikere i disse landene. I tillegg til det så er det en rekke av de landene som ligger nederst som også bryter alle omtrent menneskerettigheter. Så hva vil utviklingsministeren gjøre for å være sikker på at pengene når frem dit de skal, og at menneskerettighetene blir overholdt? Statsråd Holmås. President, jeg er glad for det spørsmålet, for dette er en av de stedene der jeg mener at regjeringen har gjort en veldig systematisk og god jobb. Min forgjenger Erik Solheim gjorde en jobb for å få opprettet sentral kontrollenhet og få større kontroll, større gjennomsiktighet, større åpenhet knyttet til hvordan vi bruker pengene. En av de tingene vi gjør nå er at vi har åpenhet rundt de sakene der det forekommer korrupsjon. Det offentliggjøres hvert kvartal en åpen liste på internett over fra sentral kontrollenhet som viser de stedene der det har foregått korrupsjon og om vi har fått pengene tilbake eller om vi ikke har det. For vi har nemlig nulltoleranse for korrupsjon. Samtidig er det riktig, og dette er jo ofte et dilemma, sant? Det er at noen av de landene som er dårligst utviklet, er nettopp dårligst utviklet og har flest fattige fordi de er korrupte og ikke har gode styresett. Da står vi overfor dilemmaet. Skal vi gå inn der og hjelpe de som er de fattigste, eller skal vi holde oss unna og svikte de fordi at vi har korrupte styresett? Ja, vår jobb og vår metode er å prøve å backe opp de fattige uten at pengene havner i lommene på de korrupte. Da er neste tilleggsspørsmål fra representanten Ine Eriksen Søreide, og deretter Kjell Ingolf Ropstad. Eriksen Søreide, vær så god.
President, Høyres klare prioritet både i regjering og i storting har vært både å øke utdanningsbistanden og øke bistanden til de fattigste landene, særlig Afrika sør for Sahara. Og det der vi har sett at spesielt utdanningsbistanden har gått ned de siste årene. Og hvis statsråden på jakt etter inspirasjon til god utviklingspolitikk, så kan han bare titte til Sverige. Sverige altså et land som ifølge OECD gir mer bistand enn Norge, og ikke minst mye åpnere i forhold til handel med blant annet landbruksvarer enn det Norge Det som kjent en borgerlig regjering som styrer Sverige og har styrt Sverige i mange år. President, det som en kjerne i spørsmålstillingen her jo nettopp hvilke konsekvenser det får dersom man oppdager at utviklingen i et land går i feil retning. Det kan være korrupsjon, det kan være grove brudd på menneskerettigheter, det kan være dårlig styresett. Og fra Høyres side så har vi jo flere ganger fremmet forslag om å ha full åpenhet i bistanden, gjøre som man gjør i Storbritannia, kunne følge pengene, men det har regjeringen brukt mye energi på å stritte imot. Hvilke konsekvenser mener statsråden det kommer til å få dersom land viser en negativ utvikling over tid? Statsråd Holmås. Jeg kan ikke bare først si at jeg kjenner meg ikke helt igjen beskrivelsen at vi stritter imot åpenhet. Fordi vi både har åpenhet rundt det som skjer rundt korrupsjon og får åpenhet og offentlighet rundt det. Vi har prøvd å legge til rette for at på Norad sine sider så skal det nå være mulig å på en måte se på hva bistand som går til det enkelte land. Men her er jeg åpen for å høre på innspill fra representanten for å sørge for at vi kan jobbe videre. For jeg mener at det å jobbe for åpenhet, det er viktig. Det er viktig både for folk i Norge å vite hva penger går til og at de kommer frem, men det er også viktig av en grunn til. Og det at hvis du sier at penger skal gå til et eller annet i en by, altså til å bygge ut kraftverk eller kraftlinjer ut til innbyggerne i en by, så har du altså en mye større grad av etterprøvbarhet og mulighet for de innbyggerne til selv å bidra til å avsløre hvis det er korrupsjon eller andre negative ting som foregår. Så åpenhetslinjen støtter jeg veldig. Nå får jeg ikke svart ordentlig på resten av spørsmålet til representanten, men vi får ta det etterpå. Da neste og siste tilleggsspørsmål fra representanten Kjell Ingolf Ropstad. God president, først så kan jeg ikke unngå å bemerke at i går så kom FRP med forslag om å kutte bensinavgiftene med 6 milliarder, cirka den samme summen som de ønsker å kutte bistandsbudsjettet også med, og derfor så jeg glad for at statsråden så tydelig på at bistand funker. Og jeg meldte meg inn i politikken for 12 år siden, og da lærte jeg at cirka 35 000 barn dør hver eneste dag før de fyller 5 år. I dag så er det 21 000 barn, en enorm framgang, fremdeles mange som trenger vår hjelp, men bistand nytter. Og så skal vi som opptatt av å øke bistandsbudsjettene være det første ut og være kritiske. Vi trenger effektiv bistand, og vi må kutte bistand der det ikke funker, og være villige til å effektivisere bistanden. Men bistand alene er likevel ikke nok, og KrF har vært opptatt av en helhetlig utviklingspolitikk. Bistand er en viktig del, utdanning, helse, men så er det jo næringsutvikling og handel. Og vi har foreslått et eget investeringsfond på 10 milliarder for å kunne øke investeringene i de fattigste landene og skape vekst. Så jeg er interessert i å høre hva tenker utviklingsministeren om hvilke tiltak han vil gå inn for å skape vekst, næringsutvikling og handel. Statsråd Holmås. Jeg synes at det er veldig gode ting som representanten Ropstad sier, og jeg slutter meg 100% til det. Jeg mener at altså hvis vi ser bistand, 7-28 milliarder som er det vi bruker i Norge, det er mye penger, og de pengene skal vi sørge for å brukes på en god måte. Men det er bare 3 ganger skolebudsjettet i Oslo. Og alle skjønner at vi kan ikke klare å redde hele verden med 3 ganger skolebudsjettet i Oslo. Så vi er avhengige av å bruke bistand målrettet sammen med andre, for å backe opp under en positiv næringsutvikling, en positiv utvikling av styresett, sånn at folk selv kan sørge for å skaffe inntekter. En av de tingene som jeg veldig klart merket, og som jeg fikk tilbakemelding av når jeg var i Tanzania, det var for lederen for en av de største frivillige sivilsamfunnsorganisasjonene der. Han sa følgende. Han sa det. Hvis dere kan hjelpe myndighetene våre til å reforhandle avtalene med gruveselskapene, så vil det bety mye mer enn den bistanden dere gir til oss. Det mener jeg er gode ord til ettertanke. Dermed går vi videre til neste hovedspørsmål, og det blir dagens siste hovedspørsmål fra representanten Siri A. Melling. Melling, vær så god. President, mitt spørsmål går til olje- og energiministeren.
7. mai i år så var både statsråden og undertegnede til stede på den offisielle åpningen av teknologisenteret på Mongstad. For øvrig var det statsminister Jens Stoltenberg som foretok den offisielle åpningen. Dette senteret betegnes som en milepæl i arbeidet med å kvalifisere teknologier for CO2-rensing. Og vi vet at teknologiutvikling kommer til å være blant de viktigste, kanskje den viktigste enkeltfaktoren, for å møte utfordringene knyttet til reduksjon av utslipp av klimagasser globalt. Teknologisenteret på Mongstad virker imponerende, både i utforming og teknologiske finesser. Etter en kostnad på rundt 6 milliarder kroner, så er det kanskje naturlig at anlegget vekker oppsikt innen ulike fagmiljøer, noe også den internasjonale representasjonen på åpningen viste. Det er imidlertid en noe spesiell utfordring som møter regjeringen i forhold til fremtidig drift av selve raffineriet på Mongstad. Raffineriene i Europa har hatt magre år, og konkurransesituasjonen er krevende. Raffineri på Mongstad, som er eid av Statoil, har hatt røde tall på driften over lang tid. Og ifølge Statoil-sjef Helge Lund sine uttalelser til Teknisk Ukeblad 11. mai 2012, så kan han ikke garantere at Mongstad-raffineriet vil levere eksosgass til CO2-testanlegget. Uten raffineriet blir det heller ikke lønnsomt å drive energiverket på Mongstad videre, siden det avhenger av å levere varme til raffineriet. Dette, president, innebærer at teknologisenteret Mongstad, CO2-renseanlegget, kan bli stående uten CO2. Mitt spørsmål til statsråden blir da følgende. Hva tenker statsråden om denne situasjonen som har oppstått? Vil han foreta grep som kan gjøre raffineridriften mer lønnsom? Har statsråden en plan B for teknologisenteret, dersom de blir stående uten CO2? Og hva er i så fall plan B? Statsråd Ola Borten Moe. Ja, president, aller først takk for viktig og relevant spørsmål. Vi var begge til stede på åpningen av testsenteret på Mongstad, og la meg begynne med å si at jeg tror det er en, og håper det blir en internasjonal milepæl i arbeidet med å få frem teknologi på rensing av CO2, en teknologi som vi er avhengig av å lykkes med hvis vi skal løse verdens samlede klimagassutfordringer. Så har regjeringen informert Stortinget i revidert nasjonalbudsjett om at Statoil har foretatt nedskrivinger på raffineriet på Mongstad med til sammen 9 milliarder de siste årene, og at det er en anstrengt situasjon for drift av raffineri i Europa for øyeblikket. Det har sammenheng med de generelle økonomiske konjunkturene, og det var en situasjon som inntraff etter finanskrisen i 2008. Statoil har understreket, og det er det viktig for meg å si, at deres ambisjon, deres mål med Mongstad er å drive Mongstad videre lønnsomt. Det er det Statoil sin jobb som eier av anlegget å gjøre. Og jeg opplever at rammevilkårene i Norge er på linje med rammevilkår i andre land i så måte. Det forholder jeg meg til som olje- og energiminister, og jeg har per dato ingen informasjon som tyder på at vi ikke skal få eksosgass til kjøring av testanlegget på Mongstad. Melding til oppfølging. Satsingen på Mongstad er tross alt regjeringens månelandingsprosjekt, og jeg går ut fra at statsråden også ser at dette kan bevege seg i en ganske pinlig retning. Uansett så er det underlig at statsråden ikke har en mer aktiv holdning i disse spørsmålene. Det er selvfølgelig en begrensning i hvilke rammefaktorer politikerne rår over, men det er samtidig et handlingsrom og en politisk styring av en kostnadsutvikling. Raffineriet på Mongstad har en rekke avgifter. De betaler CO2-avgift, de er underlagt kvoteregime, eiendomsskatten har økt på grunn av endringer i taksering, de er underlagt elsertifikatmarkedet. Og elsertifikatmarkedet er en veldig lavt hengende frukt statsråden kan rydde opp i. Vi har et felles elsertifikatmarked med Sverige. I Sverige er raffineriene unntatt fra elsertifikatplikten. I Norge blir det en ekstra kostnadsbelastning. Samtidig så vil statsråden da kunne bidra til en mer lønnsom drift av raffineriene. Vil statsråden gjøre noe med det som er politisk mulig å gjøre i forhold til avgiftsnivået? Statsråd Borten Moe.
President, jeg opplever at vi i Norge har rammevilkår for drift av raffinerivirksomhet som konkurransedyktig og på linje med de land som det naturlig å sammenligne seg med. Så det riktig at vi har avgifter i Norge som i andre land. Jeg opplever i midlertid at lønnsomhetsutfordringene på Mongstad knyttet til andre ting enn eksempelvis elsertifikatplikten som representanten Meling her tar opp spesifikt. Jeg stoler på at Statoil nå tar tak i driftssituasjonen på Mongstad, gjør det de kan for å få anlegget på rett kjøl, drive det lønnsomt. Det jeg interessert i å bidra til at skjer, rett og slett fordi at Mongstad et viktig anlegg i seg selv. Det en viktig industriarbeidsplass, det en viktig del av norsk verdiskapning langs kysten. Det blir gitt anledning til 4 tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål fra representanten Gunnar Gunnarsen, deretter representanten Oskar E. Grimstad. Gunnarsen, vær så god. President, representanten Meling nevnte eiendomsskatt. Og det et paradoks nå at vi ser rundt omkring i Norge at kommuner praktiserer eiendomsskattelovgivningen på en måte som blir nok så skadelig for all industri i Norge. Og de fleste er vant til å tenke på olje som kun lønnsom virksomhet. Men her ser vi en del av oljevirksomheten som sterkt konkurranseutsatt. Dermed får eiendomsskattegrunnlaget og eiendomsskatten også store utslag. Høyre etterlyste en gjennomgang av dette her allerede i fjor vår. For det vi ser at det haster, det skrikes rundt i all industri, og hvis statsråden leser side 5 i Dagens Næringsliv i dag, så får han det bildet bekreftet. Det forslag som sendt ut på høring, sier regjeringen, men det somles definitivt med saken, og det haster å få en gjennomgang. Vil statsråden presse på sin kollega finansministeren for å få en gjennomgang av eiendomsskattepraktiseringen rundt omkring i Norge, som faktisk stimulerer til investeringer i stedet for å ødelegge investeringene? Statsråd Borten Moe. President, la meg bare understreke at eiendomsskattereglementet akkurat det, altså finansministerens ansvar. Videre så det lange tradisjoner i Norge for kommunal eiendomsskatt, også på verker og bruk, og mange steder så det et viktig grunnlag av det kommunale, av de kommunale inntektene. Så det også sånn at på Mongstad så kreves det inn eiendomsskatt. Jeg opplever i midlertid at kommunene lokalt uhyre opptatt av rammevilkårene for raffineriet. Dette jo et rammevilkår de har mulighet til å påvirke selv. Og jeg opplever at det helt like incitament mellom kommunen og lokalsamfunn på den ene siden, industribedrifter på den andre siden. Det utvikling, nye investeringer, fortsatt drift, som viktig for at man igjen skal kunne generere inntekter i fremtiden. Neste tilleggsspørsmål fra representanten Oskar J. Grimstad. Deretter representanten Line Henriette Hjemdal. Grimstad, vær så god. President, der stilt store forventninger til det nyåpna TCM-senteret på Mongstad, da alle kjente teknologier for CO2-fangst fra røykgasser umodne. Mange mener at regjeringens CO2-håndtering virkelighetsfjern, og flere utsettelser befester dette inntrykket. I tillegg er kostnadsbildet svært usikker og kan ende på flere titals milliarder. I beste fall så gir dette oss en industriell utvikling der som man lykkes, men forutsetningen som man sier, at raffineriet på Mongstad består. Men i Møre og Romsdal så ønsker nabo til Nyhavna, altså i landføringsstedet til Ormen Lange, å bygge et gasskraftverk i samarbeid med industrikonsernet Siemens. Industrikraft Møre, som navnet på foretaket, ønsker også å bygge et gasskraftverk med CO2-håndtering etter no cure, no pay-prinsippet. Altså ingen risiko for nasjonen, men kan medvirke til at man løser en global trussel. Vil statsråden gå inn og gi løyve til at også dette prosjektet blir realisert slik at ikke man satser bare på én hest? Statsråd Borten Moe. Rammene for regjeringens arbeid med CO2-rensing grundig behandlet i Stortinget, senest ved behandling av stortingsmelding for et drøyt år siden. Og det to ting å si om det her. For det første så mener jeg det riktig og viktig at vi nå går offensivt og grundig til verks på Mongstad. Jeg mener vi har all mulig grunn til å være stolt av de testfasilitetene som der bygd. Det et unikt anlegg
som skal bidra til å bringe Norge og verden viktige skritt videre for å få renset klimagassutslipp. Så beskrev regjeringen i stortingsmeldingen hvordan vi også ønsker å se på anlegg utover Mongstad for fullskala rensing. Det ligger inn i mandatet til Gassnova. Det et arbeid som de nå i gang med. Utover det så ligger regjeringens politikk fast, og det at det ikke blir gitt konsesjon til bygging av gasskraftverk i Norge uten at det implementeres rensing. Og da neste tilleggsspørsmål fra representanten Line Henriette Hjemdal, og deretter representanten Borghild Tenden. Hjemdal, vær så god. Takk, president. Ja, for noen uker siden så var statsråden, representanten Meling og undertegnet på åpningen av teknologisenteret på Mongstad. Og det var en viktig åpning fordi vi nå kan teste ulike metoder for CO2-fangst. Statsråden har sagt tidligere i denne debatten at det var han håper på at det blir en internasjonal milepæl. Og i åpningstalen så sa jo statsministeren at det han var med på denne dagen, det var et viktig første steg. Og det viktig med første steg når klima, sult og fattigdom er vår tids største utfordringer, så trenger vi å ta mange steg på mange områder. Og vi trenger da å klare å ta noen steg i forhold til også CO2-fangst i stor skala. Og president, jeg tror det mange som med meg lurer på om når vi skal ta steg 2 på Mongstad på full skala. For regjeringen har en historie i forhold til en utsettelse av disse stegene. Og derfor lurer jeg på, president, om det slik at investeringsgrunnlaget for steg 2 vil bli lagt fram for Stortinget senest 2016. Statsråd Borten Moe. Ja, det vil bli lagt fram for Stortinget senest i 2016. Da siste tilleggsspørsmål fra representanten Borghild Tenden. Takk, president. Kraftvarmeverket på Mongstad som representanten Meling sa, kvotepliktig og en del av det europeiske kvotesystemet. Norge har fått godkjent at gasskraftverket på Mongstad skal få sine kvoter vederlagsfritt fra staten. For 2012 disse kvotene verdt knapt 28,6 millioner kroner. Men Mongstad har til nå fått flere kvoter enn det de har brukt. Og situasjonen da slik at staten allerede nå subsidierer Mongstad med et betydelig beløp. Mener olje- og energiministeren at det riktig å subsidiere et gasskraftverk og et oljeraffineri med fellesskapets penger? Statsråd Borten Moe. President, jeg mener at det viktig at vi har langsiktige og forutsigbare rammevilkår for drift av viktig industriell virksomhet og næringsvirksomhet i Norge. Mongstad tvilsomt et av de anleggene. Vi har totalt sett, og det mener jeg representantens spørsmål understreker, rammevilkår for drift av raffineri i Norge, som jeg mener fullt på høyde med og konkurransedyktig i forhold til de land som det naturlig å samle seg med. Så det operatøren i det her, og eieren i det her tilfellet Statoil, som jobber å sørge for at denne driften regningssvarende, at det lønner seg, at det skaper verdier både for selskapet og for samfunnet. Og det betyr at regjeringen har lagt fram det vi mener rimelige rammevilkår for Mongstad og for gasskraftverket, og det foreligger ingen planer om å endre de rammevilkårene. Dermed den muntlige spørretimen omme. Vi går til sak 2, som innstilling fra kontroll- og konstitusjonskomiteen om Riksrevisjons undersøkelse om rehabilitering innen helsetjenesten. Det innstilling 295S 2011-2012, jamfør dokument 311-2011-2012. Og første taler sakens ordfører, representanten Jette F. Christensen. Christensen, vær så god. Takk, president. Stortinget har som mål at alle pasienter med behov for rehabilitering skal motta likeverdige tilbud som tilpasset den enkelte. Likeså har departementet gjennom ulike strategier og også nasjonal strategi for habilitering og rehabilitering, det ikke tvil om hva den strategien handler om, samt i budsjettproposisjonen
proporsjoner stilt krav til at fagfeltet skal styrkes. Og derfor så er det viktig at vi får muligheten til å etterse at den prioriteringen og de tiltakene som settes i verk innenfor rehabilitering virker i tråd med Stortingets forutsetninger. Og komiteen takker Riksrevisjonen for et viktig arbeid med den rapporten. Behovet for rehabilitering og den struktur har gjennomgått store endringer. Antall liggedøgn og dagopphold har gått ned. Rehabilitering har i større grad blitt en del av hele pasientløpet. Og kapasiteten og aktiviteten knyttet til rehabilitering på ordinære avdelinger har økt. Faglige krav til institusjonene har blitt strengere, og antall fagpersoner har økt. Det er veldig bra. Og dette her har også en sammenheng med at måten vi behandler sykdom på har endret seg med nye vitenskaper og nye teknologi. Et eksempel på det er hjerteoperasjoner. Et stort antall personer får hvert år gjennomført det som kalles for utblokking, eller PCI, som det heter på fint, av hjertets kransarterier. Og utblokkeringen skjer med at man fører et tynt kateter gjennom en pulsåre fra håndleddet eller lysken til hjertet. Og risikoen for ved utblokking er veldig liten, og man reiser vanligvis hjem dagen etter behandlingen, og det er noe helt annet enn hvordan situasjonen var tidligere, når det her ble utført med åpen hjertekirurgi, og som medførte mye lengre tid til rehabilitering etterpå. I sin rapport har Riksrevisjonen brukt et utvalg av indikatorer. Sengeplasser, ventetid, liggedøgn, gjennomsnittlig liggetid og DRG-poeng. Riksrevisjonen bemerker selv at nedgang i det siste kan skyldes mer enn mindre aktivitet når det ikke ses i sammenheng. Altså så er det ikke en så veldig god indikator. Departementet følger opp og sier at omleggingene og de tiltakene som er satt i verk for å øke kvaliteten på tjenestene fører til at effektene er vanskelig å måle med de indikatorene som Riksrevisjonen har valgt. President, vi er nødt for å ha et system på plass som gjør det mulig å undersøke om Stortinget sine mål blir nærmere eller fjernere med regjeringens tiltak. Helsedirektoratet har et lovpålagt ansvar for å videreutvikle kvalitetsindikatorer, og komiteen understreker at det er viktig at dette arbeidet prioriteres. Rapporten avdekker ulikheter mellom regioner når det gjelder ventetid og antall pasienter som får rett til nødvendig helsehjelp. Det skal ikke være geografi som avgjør om du får rask eller for sakte hjelp, president, så komiteen forventer at departementet setter inn flere tiltak for å utjevne forskjellene mellom regionene. Det kommer mye godt ut av godt samarbeid, president, og det gjelder også i rehabiliteringsforløpet. Vi ser ofte at det slår positivt ut for pasienten jo bedre samarbeidet er mellom kommunene, helseforetakene og spesialisthelsetjenesten. Siden 2001 så har kommunene vært pålagt å ha en koordinerende enhet, og det fører til mer tilgjengelighet, og det blir lettere for pasienten å få tag i informasjon. Og i undersøkelsen som Riksrevisjonen har gjort, så fremkommer det at bare en femtedel av kommunene har etablert en sånn koordinerende enhet. Det er ikke videre imponerende, president. Særlig sett i sammenheng med at det bare er 17% av rehabiliteringspasientene som har en individuell plan for samhandling mellom helsetjenestene som hun skal motta tjenester ifra. Komiteen anser det som veldig tydeliggjøringen av kommunenes plikt at forskriften nå er forandret til forankret i lov, og håper at det, sammen med helsedirektoratets oppfølging, vil føre til en markant økning av antall kommuner som har etablert en sånn koordinerende enhet. Komiteen mener også at det er positivt at departementet har satt i gang et arbeid med informasjon og ansvarsplassering og systemetablering for arbeidet med individuell plan, og håper det vil føre til at flere pasienter får en sånn individuell plan. Med dette så tar jeg opp den samlede komiteen sin innstilling og rår Stortinget til å vedlegge Riksrevisjonens undersøkelse om rehabilitering innen helsetjenesten protokollen. Neste taler er representanten Ulf Erik Knudsen, og deretter Per Olav Lundteigen. Knudsen, vær så god. Ærede president, jeg vil takke saksordføreren for hennes redegjørelse for saken. Jeg vil også takke Riksrevisjonen for den gode rapporten. Jeg ønsker å komme med noen supplerende kommentarer.
Hva er rehabilitering? Rehabilitering er i forskrift om habilitering og rehabilitering, definert som tidsavgrensende, planlagte prosesser med klare mål og virkemidler, hvor flere aktører samarbeider om å gi nødvendig bistand til brukernes egen innsats for å oppnå best mulig funksjons- og mestringsevne, selvstendighet og deltakelse sosialt og i samfunnet. Eller, president, svært forenklet, det å få folk så friske og funksjonsdyktige som mulig etter sykdom eller skade. Fremskrittspartiet har programfestet at vi vil styrke rehabiliteringstjenesten og overføre det fulle økonomiske ansvaret til staten. En god og fullverdig rehabiliteringstjeneste må bygge på samspillet mellom offentlig, privat og ideelle organisasjoner, slik at den totale kapasiteten og kompetansen til enhver tid blir utnyttet. Vi ønsker at det skal innføres valgfrihet knyttet til rehabiliteringsinstitusjoner, der pasient i samråd med sin lege skal kunne velge blant de institusjonene som har et adekvat tilbud, uavhengig om disse er offentlige eller private. President, vi er også klare på at fagfeltet rehabilitering skal styrkes. Per i dag så er denne tjenesten todelt. De fire regionale helseforetakene har gjennom underliggende helseforetak ansvar for å tilby nødvendige rehabiliteringstjenester på spesialisert nivå, og kommunene har gjennom kommunehelsetjenesteloven ansvar for å tilby sine innbyggere medisinsk habiliterings- og rehabiliteringstjenester. Riksrevisjonens kontroll for budsjettåret 2007 viste at andelen pasienter som var tildelt nødvendig helsehjelp innen fysikalsk medisin og rehabilitering var redusert i perioden 2005-2007, samtidig som gjennomsnittlig ventetid hadde økt. Kontrollen viste videre at det var utviklet få indikatorer som gjør det mulig å måle utviklingen av fagfeltet og de tjenester som tilbys innen dette. Målene som var satt for fagfeltet var få og lite spesifikke. På grunn av uklar og mangelfull rapportering var det vanskelig å vurdere måloppnåelsen. Det er en risiko for at rehabiliteringskapasiteten ikke står i forhold til behovene i befolkningen, og en risiko for manglende effektivitet i eksisterende tilbud, sa Riksrevisjonen. Målet med den nye undersøkelsen har vært å vurdere i hvilken grad myndighetene ivaretar sitt overordnede ansvar for å sikre prioritering av rehabilitering i helsetjenesten i tråd med Stortingets vedtak og forutsetninger. I denne sammenheng vil jeg bemerke at det er godt at Riksrevisjonen følger opp med nye rapporter når problemstillinger ikke er avklart. Habilitering og rehabilitering skal være det neste store satsningsområdet innen helsetjenesten. Det er bred enighet om at alle pasienter med behov for rehabilitering skal motta likeverdig tilbud som er tilpasset den enkeltes behov for behandlingslengde og livssituasjon. Det er derfor viktig at Riksrevisjonen nå har lagt fram en ny undersøkelse på feltet. Vi merker oss at det har foregått strukturelle endringer i organisering av rehabiliteringstilbudet. Og det nå legges større vekt på dagopphold og polikliniske tjenester, og at rehabilitering nå starter tidligere i pasientforløpet. Man må kunne forvente at endringen av organiseringen av rehabiliteringstjenesten som er igangsatt vil virke i tråd med Stortingets mål om en styrking av tilbudet. President, det er med en viss bekymring jeg merker meg at det er store variasjoner mellom helseforetakene når det gjelder andelen pasienter med rett til nødvendig helsehjelp innen fysikalsk medisin og rehabilitering. Riksrevisjonen mener dette er av en slik størrelsesorden at det ikke kan forklares med forskjell i medisinsk skjønn og ulike pasientsammensetninger alene. Konsekvensene av de store variasjonene kan være at enkelte pasienter som skulle hatt rett til nødvendig helsehjelp ikke blir prioritert. Dette må man ha et fokus på, og det må settes i verk tiltak for å utjevne disse forskjellene. Fremskrittspartiet vil, president, i likhet med de øvrige partier, påpeke at det må settes i gang ytterligere tiltak for å redusere ventetiden. Lang ventetid og manglende oppfyllelse av retten til nødvendig helsehjelp kan ikke forsvares når det kan få konsekvenser for den enkeltes helse. Fremskrittspartiet vil også, i likhet med komiteen for øvrig, presisere viktigheten av effekten av tiltak regjeringen iverksetter på rehabiliteringsområdet, at de skal være mulig å måle. Hvis man ikke har gode, målbare kvalitetsindikatorer, blir det vanskelig å kontrollere at tiltak faktisk virker. Godt samarbeid mellom kommunene, helseforetakene og spesialisthelsetjenesten er ofte viktig for pasientens rehabiliteringsforløp.
Det er åpenbart et potensial for forbedring og kan gi et mer helhetlig pasientforløp ved at kommunikasjonen og kunnskap mellom nivåene økes. Her må også kommunene kjenne sin besøkelsestid og gjøre sin del av denne viktige jobben. Herunder også arbeidet med individuell plan, som er en rettighet og et godt verktøy for samhandling om de helsetjenester en pasient skal motta, inklusive rehabiliteringstjenester. Neste taler er representanten Per Olaf Lundteigen, som også er hittil sist inntegnede taler. Lundteigen, vær så god. President, jeg vil også takke saksordfører for en godt utført jobb. Det er en enstemmig innstilling. Jeg skal bare ha noen korte merknader til saken. Det gjelder altså Riksrevisjonens undersøkelse om rehabilitering innen helsetjenesten. Og det som er det krevende og alvorlige er at samlet sett så er det ikke mulig å måle om rehabilitering innenfor spesialisthelsetjenesten er blitt styrka i perioden fra 2005 til 2010. Og dette faktum bygger blant annet på at det er ikke gode nok måleparametre. Det er vanskelig å måle utviklingen i rehabiliteringstilbudet med de indikatorene som er lagt til grunn i dag. Derfor så må rehabiliteringssystemene som synliggjør kapasitet for rehabilitering forbedres kraftig. Bare 17% av rehabiliteringspasientene har individuell plan. Det skulle vært alle, selvsagt, president. Og mer enn 50% av de som ikke har noen plan, har heller aldri fått tilbud. Kommunene er gjennom forskrift pålagt å ha en koordinerende enhet for rehabilitering, og 20% eller en femtedel av kommunene har ikke opprettet en slik enhet, og samtidig er det stor variasjon i hvilken grad det fungerer. Hele 80% av kommunene er enige i at spesialisthelsetjenesten mangler kunnskap om hvilke tjenester kommunen kan tilby. Det er ikke minst alvorlig. Og samlet viser dette hvor viktig rehabilitering blir som en del av samarbeidsavtalene mellom helseforetaket og kommunene som oppfølging av ny lov om kommunale helse- og omsorgstjenester. Det er en stor utfordring, president, med for få ergoterapeuter i kommunene, og de er nøkkelpersonell i rehabilitering innenfor kommunehelsetjenesten sammen med fastlegene. Her må mye av veksten komme i årene fremover i kommunene. Stortinget behandler nå i kunnskap, utdanning og forskningskomiteen en stortingsmelding om velferdsutdanninga. Jeg vil påpeke da viktigheten av å styrke utdanninga innenfor rehabiliteringsfeltet. President, departementet må også se på praksis med hensyn på tildeling av rett til nødvendig helsehjelp innenfor fysikalsk medisin og rehabilitering, fordi det er så stor variasjon fra landsdel til landsdel. Derved kan en få klarhet i rettighetsstatus for disse pasientene. Slike variasjoner i tilbud må endres til det bedre, president. Vi kan ikke ha slike forskjeller. Da er neste taler statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen. Strøm-Eriksen, vær så god. President. Måling av omfanget og utvikling innenfor rehabilitering er krevende, fordi rehabilitering skjer på mange stadier og utføres av mange aktører. Og fordi vi har endret behandlingsmåter generelt, så må også måten rehabilitering gis på endres. Det avgjørende for meg er at den enkelte pasient får den rette behandlingen til rett tid og på rett sted. Kunnskap om rehabilitering av god kvalitet er viktig både for den enkelte og for samfunnet. Og for å få bedre tjenester må vi som på andre områder både sette av nok ressurser til fellesskapet, og vi må tørre å gjøre nødvendige endringer. Jeg er enig i at god og lik tilgjengelighet og korte ventetider til rehabilitering er viktig. Denne regjeringen har gjort en rekke tiltak for å sikre gode, likeverdige tilbud til alle mennesker med behov for rehabilitering. Blant annet omhandler Nasjonal strategi for rehabilitering og rehabilitering fra 2008 til 2011, viktige områder for å styrke feltet. Denne ble omtalt i stortingsproposisjon nummer 1
2008-2009, og det satt i verk en rekke tiltak for å følge opp strategien og rehabiliteringsfeltet, blant annet en handlingsplan for barn og, for rehabilitering av barn og unge, og en veileder til forskrift om individuell plan. Jeg har gitt Helsedirektoratet i oppdrag å utvikle et nasjonalt rammeverk for kvalitetsindikatorsystemet i helsetjenesten. Dette følges opp med sikte på å utvikle flere nye kvalitetsindikatorer, og i 2011 kom det nye nasjonale kvalitetsindikatorer innenfor kreftomsorg og overlevelse. Kjøp av tjenester i de private institusjonene har økt etter at de regionale helseforetakene overtok ansvaret for disse tjenestene. Og tall fra de regionale helseforetakene viser at midler brukt til kjøp av tjenester fra private rehabiliteringsinstitusjoner er økt fra 995,8 millioner kroner i 2005, som var det siste året disse institusjonene var finansiert over trygdebudsjettet, til 1,524,5 millioner kroner i 2011. Og tall fra Norsk Pasientregister viser at antall opphold i disse institusjonene har økt fra 28.425 i 2006 til nesten 40.000 i 2011. Og en del av økningen kan tilskrives økt tilbud om dagopphold, som også har vært nevnt her. Det er krevende å måle omfanget av og kvaliteten på habilitering og rehabilitering på en god nok måte. Det skyldes blant annet at dette er prosesser som involverer mange aktører, også aktører utenfor helsetjenesten, som opplæringsetaten og NAV. Rehabilitering i kommunehelsetjenesten er helt sentral og krever ofte et godt samarbeid med spesialisthelsetjenesten. Innenfor spesialisthelsetjenesten ytes tjenester både i avdeling for fysikalsk medisin og rehabilitering, i andre avdelinger og poliklinisk gjennom ambulante team og gjennom lærings- og mestringssentrene. I tillegg kjøper de regionale helseforetakene tjenester fra private, som jeg har nevnt. President, dette mangfoldet er viktig for å gi et best mulig rehabiliteringstilbud, men gjør det åpenbart komplisert å registrere alle aktiviteter som skjer på rehabiliteringsområdet. I kommunene registreres årsverk i helse- og omsorgstjenesten, men ikke hvilke oppgaver disse har. Det gir krevende statistikk når vi vet at samme personell gir både behandling og rehabilitering. I spesialisthelsetjenesten, inkludert hos de private, så blir dagopphold og poliklinikk mer vanlig også når det gjelder rehabilitering. Å måle sengekapasitet gir derfor ikke et dekkende bilde av det totale rehabiliteringstilbudet. Rehabilitering inngår oftere som en integrert del av sykehusoppholdet. Også dette er en ønsket utvikling, men er vanskelig å måle. I oppdragsdokumentet til de regionale helseforetakene har jeg presisert at tilbudene innenfor habilitering og rehabilitering skal være relevante og tilstrekkelige, helhetlige og koordinerte. Samhandlingsreformen har som mål å bidra til helhetlige og koordinerte tjenester. Dette er helt sentralt i en rehabiliteringsprosess. Samhandlingsreformen innebærer at en større del av oppgavene skal løses i kommunen. Dette vil få betydning for hvordan rehabiliteringsoppgavene skal løses i helse- og omsorgstjenesten. Gjennom helse- og omsorgstjenesteloven er kommuner og helseforetak pålagt å inngå samarbeidsavtaler. Avtalene skal blant annet inneholde retningslinjer for rehabilitering for pasienter med behov for koordinerte tjenester. President, faglig utvikling har ført til endringer innenfor rehabiliteringsfeltet. Dette er bra, men gjør at vi må se på alle typer tilbud for å få et riktig inntrykk av utviklingen. Det har vært en positiv utvikling på dette området, og regjeringen vil fortsatt styrke dette området slik at alle som har behov for rehabilitering skal få et tilbud som er tilpasset deres behov. Jeg vil senere i år legge frem en stortingsmelding hvor jeg drøfter kvalitet og pasientsikkerhet, inkludert hvordan vi skal måle kvalitet og stimulere til en best mulig utvikling innenfor de ulike delene av helsetjenesten. Ingen flere har bedt om ordet, og sak 2 er dermed ferdigbehandlet. Stortinget går videre til sak nummer 3. Det er innstilling fra kontroll- og konstitusjonskomiteen om sak om deler av omstillingen ved Oslo Universitetssykehus. Innstilling 316 S for 2011-2012. Og første taler er representanten Anders Anundsen, som også er komiteens leder,
og sakens ordfører. Anundsen, vær så god. Deretter Martin Kolberg. Ærede president, kontroll- og konstitusjonskomiteen åpnet sak om enkelte deler av sammenslåingsprosessen ved Oslo Universitetssykehus den 17. januar 2012. Det var Kristelig Folkeparti og Fremskrittspartiet som initierte opprettelsen av saken. Og bakgrunnen for initiativet, president, var at over tid var fremkommet en rekke kritiske forhold gjennom media knyttet til sammenslåingsprosessene eller deler av den ved Oslo Universitetssykehus. Komiteen valgte å konsentrere seg særlig om tre forhold. For det første, forhold knyttet til klinisk arbeidsflate og IKT, bedre kjent i media som IKT-skandalen ved Oslo Universitetssykehus. For det andre, forhold til pasientsikkerheten, og for det tredje, departementets styring av sammenslåingsprosessen. Underveis i komiteens behandling avslørte TV 2 det som fremsto som omfattende ventelistejuks ved OUS. Dette ble også et eget tema i komiteens behandling av saken. Det er også avholdt en egen kontrollhøring i saken, president. Det er viktig å avgrense saken til å gjelde kun de nevnte forhold. Det er ikke en evaluering av sammenslåingsprosessen eller et forsøk på å stanse prosessen. Utgangspunktet er at et samlet storting i sin tid var enige om å løse hovedstadsutfordringen, og fant at det ikke var akseptabelt at Oslo-området var delt mellom to helseregioner. Kontroll- og konstitusjonskomiteen kan imidlertid igangsette en hvilken som helst undersøkelse i forvaltningen, også underveis i gjennomføringen av offentlige prosjekter. Jeg skylder å gjøre oppmerksom på at regjeringspartiene i stor grad har egne merknader, og jeg antar at de vil komme tilbake til disse selv, selv om mange av de særmerknadene faktisk sammenfaller med opposisjonens merknader. I denne presentasjonen vil jeg derfor i fortsettelsen i hovedsak forholde meg til presentasjonen av flertallsmerknadene, som i vår komité og i denne saken betyr merknadene fra en samlet opposisjon. President, Oslo Universitetssykehus er i dag et av Skandinavias største sykehus etter sammenslåingen. Før sammenslåingen hadde de ulike sykehusene forskjellige IKT-systemer. IKT-prosjektet Klinisk arbeidsflate var det systemet som skulle gjøre de ulike systemene i stand til å snakke sammen, slik at den kunne følge pasienten, journal, røntgen og så videre, fra hele sykehuset uavhengig av lokasjon. Dette ble sett på som en slags kritisk gjennomføring for hele sammenslåingsprosessen, og for å få en sikrere, eller for å forsikre seg om både bedre behandling, bedre informasjonsflyt og oppfølging samtidig som det ville spare store ressurser. Og selv om ressursbesparelsen ikke skulle hentes inn i penger, president, så var målet å hente ut mer effekt for hver krone. Under kontrollhøringen kom det frem at en med dagens system, hvor dette IKT-systemet da ikke har kommet i gang, mister pasienter under behandling. De forsvinner altså, enkelte pasienter, og får ikke påkrevd oppfølging. Det er alvorlig, og flertallet ber statsråden om nødvendig å instruere helseforetaket for å få brakt disse forholdene i orden. Jeg kommer nærmere tilbake til det senere, president. Legeforeningen hevdet også at det ble brukt omtrent 40 årsverk på å transportere ulike pasientopplysninger mellom ulike deler av sykehuset, fordi enheten er lokalisert på flere steder i Oslo-området. Allerede på det tidspunkt avtalen ble inngått med leverandøren av det nye IKT-systemet, var det klart at det forelå stor grad av usikkerhet rundt prosjektet. Anskaffelsen ble likevel foretatt av det regionale helseforetaket, til tross for det mange vil se på som sterke advarsler. Det regionale foretaket hadde kontroll på hele anskaffelsesprosessen, og når Oslo Universitetssykehus benyttet seg av den inngåtte rammeavtalen, hadde fortsatt helseregionen kontroll over utviklingen, gjennom at de hadde innsatt sin egen konserndirektør, Steinar Martinsen, som styreleder for Oslo Universitetssykehus. Dette er en konstruksjon som fremstår som kritikkverdig, president, og jeg er glad for at dette ikke er en organisasjonsmodell som er i bruk lenger. Anskaffelsen av klinisk arbeidsflate skjedde desember 2009. Det fremstår som klart at et av de viktigste formålene med anskaffelsen var å sikre Oslo Universitetssykehus muligheten til en felles IKT-plattform. Det var avgjørende for løsningen at den var på plass 1. juli 2010. Det som i sammenslåingsprosessen blir kalt for dag 2, president. Det ble raskt klart at denne tidsplanen sprakk. Siden viste det seg at leveransen ikke kunne brukes i tråd med forutsetningene, og i april 2011 ble hele prosjektet avsluttet. Oslo Universitetssykehus tapte ca. 119 millioner kroner direkte på prosessen, men det største tapet er naturligvis skjedd i tap av effektivisering og redusert pasientbehandling i forhold til det som var den opprinnelige planen.
Komiteens flertall kan ikke se at det blir igangsatt virkningsfulle tiltak for å bøte på forsinkelsen. Flertallet mener altså at ansvaret for den såkalte skandaløse anskaffelsen ligger i det regionale helseforetaket. Det hjelper lite at administrerende direktør forsøker å peke nedover på Oslo Universitetssykehus. Der satt hun selv med full kontroll gjennom sin konserndirektør som styreleder. Om dette bør ha konsekvenser for de involverte er naturligvis opp til helseministeren, president. Det er hun, som hun selv presiserte i kontrollhøringen, som er ansvarlig for alt som skjer i helsevesenet. Og det er en viktig del av dette lederansvaret at den sikrer at den nødvendige kompetansen er på plass i alle deler av organisasjonen. President, jeg går nå over til å si litt om pasientsikkerhet. Det er viktig for tilliten til helsevesenet at helsetjenesten drives med lavest mulig risiko for pasienten. Og det er et alvorlig signal når helsedirektør Lars E. Hansen i kontrollhøringen kan fortelle at helsetjenesten i Norge generelt drives med for høyt risikonivå. Det betyr i klartekst, president, at det er farligere å få behandling på norske sykehus enn det burde være. Risikonivået ved Oslo Universitetssykehus er enda høyere enn det generelle risikonivået, men samtidig, og det skal vi ta med oss, president, så viser det seg at antallet faktiske feil likevel ikke er så høyt som risikonivået kunne tilsi. Og det er jo positivt. Selv om en driver med høyt risikonivå, så betyr det altså ikke nødvendigvis at det er en sammenheng mellom det høye risikonivået og antall konkrete og faktiske feil ved sykehuset. Det er fortsatt en rekke saker til behandling hos fylkeslegen i Oslo Akershus, og fylkeslege Petter Skau ga noen alvorlige eksempler på disse sakene i kontrollhøringen. Flertallet ber statsråden rapportere tilbake til komiteen om fylkeslegen finner alvorlige funn i sine undersøkelser av enkeltsaker ved Oslo Universitetssykehus som har sammenheng med omstillingsprosessen. Det er også grunn til å være oppmerksom på at 94,4% av sykepleierne ved Oslo Universitetssykehus mener omstillingsprosessen går utover pasientsikkerheten. 71,7% av sykepleierne kjenner selv til konkrete forhold som går ut over pasientsikkerheten som følge av omstillingsprosessen. Det er også mer enn halvparten av sykepleierne, president, som mener at det eksisterer en fryktkultur ved Oslo Universitetssykehus som gjør det vanskelig å rapportere om feil. Dette er svært urovekkende og alvorlige signaler fra sykepleiernes side. Flertallet vil at statsråden melder tilbake til Stortinget på egnet måte om hvordan dette blir fulgt opp og forsøkt løst. President, så vil jeg si noe kort om departementets styring. Det er en utfordring i det styringssystemet vi har for Helse-Norge at det blir lett å peke finger opp eller ned når det skjer ubehagelige ting ved sykehusene eller i de regionale helseforetakene. Dette er jo en slags kompromissmodell, og den viser en del svakheter. Med dagens regjering så har vi på mange måter kommet inn i en slags formalitetende styringsverden, hvor statsråden erkjenner det formelle ansvaret, men skyver nedover det reelle ansvaret. Modellen er på mange måter designet for ansvarsfraskrivelse, og den tapende part blir pasienten. Så har jeg kjent med at nylig har lagt frem en sak for Stortinget som tar opp blant annet disse problemstillingene, president, og at den ligger nå til behandling i helse- og omsorgskomiteen. For Fremskrittspartiets del vil jeg si at vi støttet opp om den styringsmodellen vi har i dag subsidiært. Men det er et spørsmål om det ikke er på tide å evaluere måten vårt helsevesen styres på, totalt sett, for å effektivisere og ansvarliggjøre bedre. Det er ikke meningen at styringsmodellen som sådan skal føre til politisk handlingslammelse. I denne saken er det blitt klart at helseministeren til slutt økte hyppigheten av antall oppfølgingsmøter med det regionale helseforetaket. Likevel tok det lang tid før statsråden forsto omfanget av problemene klinisk arbeidsflate medførte. Det fremstår også som om hun ikke var særlig oppdatert da hun besvarte spørsmål til Stortinget fra representanten Laila Dovøy om dette. Det er statsrådens ansvar, president, å sørge for at det er gode nok rutiner for å holde statsråden oppdatert på kritiske forhold til omstillingsprosessen ved OUS. Etter min oppfatning kan det se ut som om det sviktet noe her, president. Flertallet mener at dette må føre til en gjennomgang av statsrådens rutiner på dette området. Det er avgjørende for store omstillingsprosesser at ledelsen er klar og tydelig, samtidig som den er på lag med de ansatte og ivaretar sikkerheten til pasientene på en god måte. Flertallet mener det er viktig at styret nå gjør det som statsråden sa under kontrollhøringen, nemlig vurderer tempo og rekkefølgen i omstillingsprosessen, og at dette tas med i den videre prosessen. President, TV 2 avslørte at Oslo Universitetssykehus foretok endringer i ventelistene for pasienter med fristbrudd, som klaget på at fristen var gått ut.
I praksis så skjedde dette ved at pasienten fikk tilbud om behandling ved OUS, og på den måten snek seg forbi andre pasienter uavhengig av om de andre pasientene hadde større behov for behandling. I TV2-innslaget ble det påstått at det var økonomiske årsaker til disse endringene, og at det var flere mellomledere som kritiserte praksisen sterkt. Disse viste også til at dette var rapportert oppover til ledelsen tjenestevei. I kontrollhøringen ble denne praksisen bekreftet av Legeforeningen og Sykepleierforbundet. Konsernrevisjonen ved Oslo Universitetssykehus har gjennomgått saken og laget en rapport til styret. Styret har ikke behandlet saken ferdig ennå, og komiteen ber om tilbakemelding fra statsråden på hvordan dette følges opp videre. I konsernrevisjonsrapporten fremkommer det at den omprioriteringen av pasienter som TV 2 avslørte i visse tilfeller er innenfor gjeldende regelverk, forutsatt at det fylles opp såkalte hull i planlagte operasjoner, slik at det rent faktisk ikke går ut over andre pasienter. Komiteen ba også om å få vite om den øverste ledelsen ved sykehuset var kjent med praksisen. Undersøkelsene viser at verken på styrenivå eller administrerende direktørnivå er det funnet dokumentasjon på at noen av disse var kjent med denne praksisen. Komiteen understreker også at det i første rekke er sykehusets ansvar å hindre fristbrudd, og at det ikke er akseptabelt at ressurssterke pasienter får raskere behandling enn ressurssvake med samme diagnose og behov for helsehjelp. Komiteen har også forstått at konsernrevisjonen peker på at regelverket er uklart og rettskildene fragmentert. Dette er en svært uheldig og på mange måter alvorlig situasjon, president, og en samlet komité ber derfor statsråden om å komme tilbake til Stortinget med forslag til endret regelverk som forhindrer en praksis som påvirker pasientenes rettigheter negativt. I tillegg så vil komiteen gjerne ha beskjed om Oslo Universitetssykehus sitt styres endelig behandling av revisjonsrapporten. Så registrerer jeg, president, at det sittende styret har et høyt fokus på denne problemstillingen, og det er viktig, og det er bra. Så, for å oppsummere kort, det var en gedigen tabbe av helseregion Sør-Øst å inngå rammeavtalen med Logica, som medførte tap på mer enn ca. 119 millioner kroner, pluss tap av effektivitet på bekostning av pasientsikkerhet. Ansvaret ligger i det regionale helseforetaket på øverste ledernivå. Det er et generelt for høyt risikonivå ved sykehusdriften i Norge, og risikoen er enda større ved Oslo Universitetssykehus under omstillingen. Likevel er det ikke avdekket konkrete uforsvarlige forhold. Det er imidlertid mye som er kritikkverdig som ikke er uforsvarlig, president, i lovens forstand. Styringsmodellen for Helse-Norge må ikke medføre politisk ansvarsfraskrivelse og mangel på politisk initiativ og styring. Og til sist, når statsråden kommer tilbake til Stortinget med forslag om et nytt regelverk, som jeg nettopp nevnte, for prioritering av pasienter og fristbrudd som ikke påvirker pasientenes rettigheter negativt. Dette er en sak, president, med ganske mange alvorlige fasetter. Kritikken som fremmes dels av flertallet og dels av komiteen samlet er alvorlig, og jeg forventer at de påpekningene vi kommer med i saken vil bidra til å sikre bedre sammenheng mellom den fremdrift og faktisk mulige prosess for sammenslåing. Det er ingen, og det vil jeg presisere på nytt, president, det er ingen som vil reversere sammenslåingen, men alle er opptatt av at vi har en videre forsvarlig prosess hvor ansatte og pasienter tas på alvor. Neste taler er representanten Martin Kolberg, og deretter Per Christian Foss. Kolberg, vær så god. Ærede president, jeg vil si, slik som også saksordfører understreket, at hele kontroll- og konstitusjonskomiteen, og jeg vil tro hele Stortinget, vil understreke denne sakens betydning og alvorlighet. Det handler nemlig om et stort prosjekt. Det handler om pasientsikkerhet, det handler om pasientbehandling, og det handler om Oslo Universitetssykehus sin videre framtid. Jeg slutter meg til de betraktningene som saksordfører hadde innledningsvis som bakgrunn for at dette ble en sak i kontroll- og konstitusjonskomiteen. Og jeg sier også, slik at det skal være sagt, at hele komiteen har hele tiden vært helt enig i at det var nødvendig å gjennomgå de prosessene
knyttet til utviklingen av Oslo universitetssykehus. Jeg vil begynne innlegget mitt, president, med å si fire ting. For det første så mener jeg at den høringen som vi hadde har bidratt til å belyse situasjonen ved sykehuset på en veldig god måte. Den har gitt oss innblikk i kompleksiteten ved sammenslåingen og gitt et bedre og tydeligere og mer korrekt bilde av sykehuset enn det vi kunne lese ut av diverse medieoppslag og utspill fra opposisjonen og enkelte ansatte i forkant av høringen. For det andre så mener jeg at høringen også har slått fast gjennom blant annet tilsynsmyndighetenes uttalelser at pasientsikkerheten ikke er i fare ved Oslo universitetssykehus. Selv om det sies, som også saksordfører sa, at sykehusene i Norge drives med for høy risiko. Det kom også fram at risikovurderinger er noe som bør skje kontinuerlig både i omstillingsprosesser og i daglig drift. For det tredje, president, høringen har tydeliggjort at sammenslåingen av sykehusene i Oslo og opprettelsen av OUS har vært riktig. Og det er et faktum. Jeg merket meg også nå at saksordfører sa at det er noe som ingen som mener noe annet om det. Det er fint at han sier det på vegne av en samlet opposisjon, ettersom ikke det alltid har vært det som har vært uttalt eller indikert fra representanter fra opposisjon, også i denne sal. Senest i en hektisk uke før nyttår, så var det mange som tok til orde for at det var nødvendig å bremse prosessen og stilte spørsmålstegn ved riktigheten av hele strukturforandringen. For det fjerde, president, så har høringen også vist at det er stor enighet blant organisasjonene, ledelse, tidligere ledelse, tilsynsmyndigheter og statsråden om det er ikke behov for å stoppe, bremse eller trykke på pauseknappen, slik som jeg altså allerede har sagt at mange tok til orde for en stund tilbake. Alt dette, president, er viktig, og alt dette er jeg glad for. Samtidig så er det andre ting som har kommet fram i denne prosessen som jeg ikke er så glad for. For før sammenslåingen hadde de ulike sykehusene, som det ble sagt, forskjellige IKT-systemer for håndteringen av pasientinformasjonen. Det nå nye omtalte IKT-prosjektet Klinisk arbeidsflate var jo ment, som det er sagt, å sørge for at de ulike IKT-systemene ved sykehuset hadde en felles plattform for enhetlig pasientoppfølging. Flere av de som deltok i den åpne kontrollhøringen understreket, som alle har gjort, betydningen av å få på plass det som altså kalles for klinisk arbeidsflate. Både for å koordinere pasientbehandlingen og for å sikre et godt grunnlag for en god samhandling. Det er jo, president, for alle i et moderne samfunn ikke vanskelig å tenke seg at det blir svært utfordrende, selvsagt, å ha en effektiv drift hvis ikke IKT-systemene fungerer som de skal. Derfor er det klart at et bedre teknologiske løsninger ville kunne lette omstillingsarbeidet og organisasjonsutviklingen. Selv om såkalt klinisk arbeidsflate ikke var forutsetningen for sammenslåingen av OUS, stiller jeg meg spørsmålet, hvordan er det mulig at det har tatt så lang tid å få på plass det som så mange i våre dager vil mene er en selvfølge for en organisasjon av denne typen skal fungere? Det er et helt sentralt spørsmål som veldig mange har grunn til å stille seg. Jeg vet at det er ingen som aksepterer at det er sånn, for jeg hører ingen som sier det. Ikke av de som er representert i losjen her, eller de som sitter med ansvaret i salen. Og da snakker jeg både om oss representanter og om regjeringens representanter. Det er ingen som aksepterer det egentlig. Men allikevel skjer det.
Og det er en grunn til å stille seg et veldig åpent og ærlig spørsmål om. Det er helt nødvendig, som også saksordføreren sa, og jeg slutter meg til det, at man virkelig tar dette innover seg og gjør noe veldig aktivt med det. Det kom veldig tydelig fram i høringen nødvendigheten av å få på plass et IKT-system som fungerer, og det er helt, jeg regner med at den nye direktøren Erikstein hører dette tydelig der han sitter, og at han tar dette ansvaret på en konkret måte. Det betyr selvsagt ikke, og det er jeg enig med saksordfører i, at ikke statsråden har et eget ansvar for dette. Jeg er også klar over at Helse Sør-Øst har et ansvar for dette, men det er klart at det er den operative ledelsen på Oslo Universitetssykehus, som selvfølgelig først og fremst etter mitt beste skjønn må sette trykk på denne saken, håndtere den, få den på plass, slik at vi ikke opplever nye skandaler knyttet til etableringen av disse tingene. Så er det til dette med ventelistene. Og det var jo to TV2s reportasjer som fortalte oss om det. Det er jo i seg selv en bekymring, president, at det er mediene som skal komme med den opplysningen. Jeg kritiserer ikke statsråden og regjeringen for det, men jeg bare sier her, med mitt engasjement og alvorligheten i det, hvordan er det mulig at ledelsen ikke visste om disse tingene? Vi spurte i høringen om det. Jeg spurte direktøren for pasientsikkerheten om det, etter at Legeforeningens representanter hadde bekreftet at de gjorde det, at de ansattes representanter sa det, at de sa at de hadde informert oppover i årevis, sa de. Akkurat det sa de. Og så sier ledelsen at de ikke visste det. Det uroer meg, president, ganske mye. Jeg tar til etterretning det som sies i konsernrapporten av at direktørene ikke hadde kunnskap om det. Altså de daværende. Jeg tar det til etterretning, men jeg undres. For det er helt åpenbart for meg at når det er sant at de ikke visste, så er det, da må det være et problem i strukturen. At de ikke vet. For det går ikke an i en organisasjon som representerer 20 000 mennesker at ledelsen ikke vet om en praksis som er av den kategori som er beskrevet i innstillingen. Det er åpenbart at her har det foregått ting som ikke skal foregå. Jeg viser til innstillingen, jeg viser for så vidt her også til det som saksordfører sa, nemlig at dette ikke er selvfølgelig akseptabelt. Det som er viktig nå er det som statsråden har skrevet i et brev til komiteen, at statsråden nå skal gå inn i lovverket, gå inn i det som måtte være av forskrifter og praksis, og sørge for at vi har et lovverk, en regelverk og en praksis som sørger for at det er lik rettighet i behandlingen for alle pasienter i Norge. Vi kan ikke akseptere noe annet, og jeg tror ikke det er noe uenighet på tvers av alle partiskiller i denne salen på dette punktet. Og det må vi rett og slett få på plass. Er det trøbbel med praksisen, så må det håndteres. Er det vanskeligheter med Oslo Universitetssykehus ledelsen når det gjelder dette, så må det håndteres. Er det vanskeligheter med loven, som det også fremstilles i konsernrevisjon, så må det håndteres. Det er Stortingets budskap på dette punktet. Og det er jeg glad for. Fordi det bygger under det som i alle fall er mitt partis tenkning med all pasientbehandling i Norge. Det er at den skal være rettferdig og at den skal være lik. Og vi kan ikke ha noe rundkjøring rundt det, for å si det rett ut. Og at man bruker loven på en kreativ måte for å få det til, det sier jeg her, president, i alle fall fra mitt ståsted, det aksepterer jeg ikke. Hvis det også er tilfelle ved andre sykehus, som det sies at kan være tilfelle, så vil jeg si at det selvfølgelig er like uakseptabelt som det må ha vært ved Universitetssykehuset i Oslo, og at jeg regner med
at det også håndteres på den måten som jeg nå har sagt. Så vil jeg også si, president, at det er, president, veldig viktig at vi generelt håndterer dette som knytter seg til fristbrudd, selvfølgelig. Selv om ikke det har vært direkte inne i denne saken helt spesielt, nemlig fristbrudd i sin alminnelighet. Det er veldig viktig at vi gjør hva vi kan for at sykehusene i Norge håndterer den saken generelt. Jeg sier det for at det ikke skal bli for lang, men jeg understreker det herfra. Vi må håndtere fristbruddene slik at vi i Norge klarer å behandle pasientene slik som det er bestemt, og slik som vi egentlig herfra i Stortinget har bygd opp norsk helsevesen, nemlig for at vi skal ha en effektiv og god håndtering, og fristbruddene må reduseres, og folk må få behandling i tide. Det er som nevnt, og som alle har forstått, og det sa også Anundsen, representanten Anundsen, at pasienten skal være i sentrum. Og pasientsikkerheten er, og bør alltid være, det aller viktigste. Jeg vil, president, presisere at det er helt nødvendig for pasientene og for tilliten til helsetjenestene at ledelsen og ansatte i helsetjenesten har full oppmerksomhet rettet mot pasientens behov og sikkerhet, både i vanlig drift og i enda sterkere grad selvfølgelig i alt som knytter seg til omstillingsprosesser. Det som jo selvfølgelig var et sentralt punkt, og som saksordfører også var inne på i høringen, var nettopp da spørsmålet om pasientsikkerheten var tilstrekkelig ivaretatt ved Oslo Universitetssykehus. Og derfor så ble både fylkesledningen for Oslo og Akershus og direktøren for helsetilsynet selvfølgelig spurt veldig inngående om dette. Og der hørte vi at både Statens helsetilsyn og fylkeslegen i Oslo og Akershus forteller at de har vært involvert i flere saker knyttet til Oslo Universitetssykehus og omstillingen ved sykehuset. Men de sier, og her sier jeg i motsetning til hva saksordfører sa, for de sier at de ikke har i alle de sakene de inntil da hadde avsluttet, endt med, og dette er sitat, endt med at dette var en uforsvarlig drift. Jeg var nemlig veldig nøye med å ta den saken opp i høringen. For det er helt åpenbart at hvis tilsynsmyndigheten hadde sagt til Stortinget, enten fylkeslegen eller enda mer direktøren for helsetilsynet, at det er uforsvarlig drift som setter pasientsikkerheten ved sykehuset i fare, da hadde vi hatt et stort problem, men det sa de ikke. De sa det motsatte, president. De sa, nei, vi kan ikke si det. Og det er dette er et viktig poeng å få frem. Altså, de sa det motsatte. Og det kan hende, jeg er litt urettferdig mot saksordfører nå, ja, og hvis jeg er det, så legger jeg det til side. Hvis vi er enige om det, så er det bra, for jeg synes bare jeg hørte at han sa det motsatte. Men hvis vi er enige om det, slik jeg, president, ser at han nå nikker eller rister på hodet, alt ettersom hva jeg sier, så er det greit. Da er det også enighet om dette i denne sal, og det er av stor betydning for saken, og jeg tror det er også av stor betydning for de som sitter med det operative ansvaret for driften ved sykehuset. Altså, det er selvfølgelig bekymringsfullt det som ble sagt av helsetilsynets direktør, at vi generelt driver med for stort risikonivå også. Da skvatt jeg litt, må jeg si, president. Da den øverste ansvarlige for tilsynsmyndigheten sier det, så skvatt jeg litt. Og det kan jo hende at det er tilfellet, men jeg greier ikke å bedømme om det er sant eller ikke sant, og hva det egentlig ligger i det. Men i alle fall er det slik at det ikke er et større problem knyttet til dette ved Oslo Universitetssykehus enn det er generelt. Og dette sier jeg også politisk, selv om jeg prøver her å ikke være så partipolitisk, for jeg har jo sittet i denne salen og hørt representanter for opposisjonen bruke pasientsikkerheten mot omstillingsprosessen og bedt om pause.
Nå er det stillere i stua. Jeg hører ikke noe særlig om det nå, men jeg tar det alvorlig. Men det er altså ikke grunnlag for å si at dette kvalifiserer til pause eller å kritisere omstillingens strukturelle endringer som sådan. Og det er et viktig politisk poeng, og hvis vi gjennom denne behandlingen kan få ryddet vekk det, så har i alle fall denne saken hatt stor politisk betydning, fordi det støtter opp om regjeringens og flertallets syn på hva strukturen egentlig har betydd. Dette er viktig å få sagt, etter mitt skjønn. Så helt til slutt, president, noe som også saksordfører var inne på, nemlig de tingene som knytter seg til det som man kaller for arbeidslivets mentalitet ved Oslo Universitetssykehus. Det er foruroligende selvfølgelig at man sitter i, litt høytidelig sagt, men dog, i en parlamentarisk høring og representerer den norske legeforening, representerer de norske sykepleierne, representerer de øvrige ansatte og sier at deler av kulturen er en fryktkultur hvor vi ikke tør å si hva vi mener, fordi at da kan vi risikere å få sparken. Ja, det ble sagt akkurat det. Det er selvfølgelig en stor utfordring for Stortinget å høre en slik informasjon. Stor utfordring på en av Norges største arbeidsplasser. Jeg sier ikke at det er sant, men jeg kan ikke, sant som det helt fullt ut sies, men jeg kan heller ikke si at det ikke er sant. Og det jeg kan si fra mitt ståsted som et medlem av Stortinget, det er at dette regner jeg med at blir håndtert. Jeg regner med at vår statsråd kan gi de nødvendige direktiver til de som sitter med den operative ledelsen knyttet til dette, slik at vi kan få slutt på det. For er det noe som ikke er effektivt? Det er at hvis det ikke er forankring blant de ansatte ved omstillingen i en sånn struktur som dette, da kommer det aldri til å gå. Og det er et entydig ledelsesansvar, selvfølgelig. Det må ledelsen håndtere, og det er mitt siste budskap. Det er nødvendig at man tar tak i dette, og jeg sier, som man skal si etter at man har holdt sånne innlegg som dette, men som også er veldig alvorlig ment, det er at det kan slås fast at alt i alt går jo i Oslo Universitetssykehus veldig bra. Pasientsikkerheten er på plass. Strukturen går sin gang. Det gjenstår mye. Det er en formidabel oppgave. Men hvis ledelsen håndterer det skikkelig, så får vi dette til. Og vi kommer til ved tid, litt tid å få et fantastisk godt sykehus. Og det er det som må være denne kontrollhøringens målsetting. Men da må vi rydde vekk de tingene på en effektiv måte som bremser en slik utvikling, og som kan hindre at sykehuset blir et vellykket prosjekt på sikt. Neste taler er representanten Per Christian Foss, deretter Hallgeir Langeland. Foss, vær så god. President, la meg innledningsvis vise til saksordførers innlegg, og også til siste innlegg, som hadde en slik bredde at man kan alltid være enig i noe av det som ble sagt. Både bekymringene og den meget optimistiske avslutningen. Jeg må nok si at jeg ikke deler noen av ytterpunktene. For jeg tror ikke en kontrollhøring kan sikre oss et godt sykehus. Det er jeg helt sikker på. Men det kan belyse en del av prosessen, og det har den gjort. Selve høringen og behandlingen i komiteen brakte lite nytt frem om prosessen. Jeg er enig i at den ga et helhetlig og interessant bilde av prosessen, men ikke noe lite nytt bortsett fra det som kom frem ved en tilfeldighet under avslutningen av høringen, skal jeg komme tilbake til, altså det som gjelder ventelistejuks. Men hvis jeg skal gjøre et forsøk på å gi et inntrykk av hvorfor det har gått delvis galt, hvorfor prosessen har vært mer komplisert, mer utfordrende enn nødvendig. Også satt pasientsikkerheten i fare. Ikke mer enn det, men det har vært problemer. Så må jeg si at det er tre forhold som jeg tror teller med. Det mest åpenbare er at IKT-systemet burde vært på plass først.
Det er igjen med representanten Kolberg. Det gikk gærent på alle mulige måter, og det er jo ganske underlig, fordi at norsk offentlig sektor har jo en serie skandaler å vise til, og kunne ha lært av skandalene. Innenfor helse og sosial har man hatt en serie anskaffelser av IKT-systemer som har gått jevnt galt og kostet mye penger. Det hadde vært mulig å lære enten av disse eller av andre sykehus hvor det har gått godt. Det finnes også eksempler på det siste. Så Helse Sør-Øst har valgt en organisasjonsform på sin IKT-anskaffelse som er egen. Det ser jeg lite begrunnelse for. Og det er åpenbart en hovedårsak til at de problemene som senere meldte seg. Det andre var at man i ettertid betraktet så burde man hatt mer av bygningsmessig integrasjon på plass før prosessen om fusjon ble startet. Man har slitt med mye bygninger, gamle bygninger, uhensiktsmessig plassering og en avdeling som har jobbet på forskjellige steder. De har skapt mange praktiske problemer, og det hadde vært klokt i ettertid betraktet, eller legger til det, kanskje å vente litt med å starte prosessen og ha mer på plass før prosessen ble kjørt i gang. Det var det andre moment. Det tredje moment kommer mer politisk til statsrådens ansvar. Det hadde, tror jeg, vært klokt om statsråden litt tidligere hadde startet sin mer intense overvåking av prosessens gang. Det er lett å si i ettertid, men systemet er i alle fall slik at statsråden har det ultimative ansvaret og har alle fullmakter til å gi ordre nedover. Det er det ingen tvil om. Man kan si mye om systemet ellers, men at statsråden har mulighet til å gi ordre, derom hersker ingen tvil. Og den mer intense overvåking av prosessen hadde vært en fordel å starte tidligere. Det er i ettertid betraktet det man kanskje kan bli klok av. Kanskje kan man lære litt av det. Men dette er jo en prosess med en sammenslutning som ikke finnes maken til ellers i Norge. Men noe kan man lære. Jeg er enig med Martin Kolberg og sine to andre observasjoner. Det er skremmende å observere den totale mangel på kommunikasjon som eksisterer i et system der de ansatte hevder at de år etter år har rapportert om ventelistjuks og ikke blir hørt. Og samtidig får avdekket gjennom revisjonsrapporten at nei, hverken tidligere to nevnte direktører eller nåværende direktør ved OUS har visst eller fått rapporter. Her er det mange noen som ikke taler sant, eller noen som går rundt hverandre. Mangel på kommunikasjon er den mest diplomatiske fremstillingen av det som jeg tror det er mulig å gi. Det skremmer meg også, i likhet med representanten Kolberg, at det avdekkes en så systematisk fryktkultur ved deler av universitetet og deler av OUS, som det her er nevnt i innstillingen. Det rapporteres fra de ansattes organisasjoner. En fryktkultur er ikke et godt grunnlag for god kommunikasjon, og ikke et godt grunnlag for god pasientbehandling. Ventelistjukse kom altså opp, ikke som følge av komitébehandlingen, men på grunn av en TV2-reportasje. Det var mulig at den var initiert av komitébehandlingen. Det er ofte slik nyheter kommer frem. Men det er skremmende å sitte og observere at dette dukker opp fra media, og ikke internt i systemet. Dette burde vært avdekket i sykehusets eget system, ikke av media. Det er sagt av konsernrevisjonen, og jeg legger det til grunn, at regelverket er uklart og trengs en overhaling. Og det er en samlet komité som forventer at statsråden vender tilbake til Stortinget med forslag om et forbedret system og et forbedret regelverk. Det henger ihop. Regelverket må være så klart at det kan praktiseres, og praksis må også i tillegg gjennomgås. Til slutt bare dette var representanten Kolberg som sa at det er blitt stillere i stua. Jeg antar at det er et overført begrep på det offentlige rom, om pause i prosessen. Det er vel egentlig ingen som har ønsket pause i seg selv. Men man har fått varsler gjennom media som har vært urovekkende.
Denne høringen har på en måte bekreftet, og på en annen måte avkreftet en del rapporter. Men det er i hvert fall slik at statsråden har et ansvar for å følge med hvis hun får nye rapporter fra helsetilsynet eller fra fylkeslegen, og rett og slett på ordre en delvis pause. Jeg mener å huske slik etter å ha hørt statsråden med utallige anledninger i Stortinget forklare at hun er innstillt på å gi en ordre om et annet tempo hvis det viser seg grunnlag for det. Og det er litt så å si at statsråden har alle fullmakter fra Stortinget til å eventuelt ta pause i prosessen hvis det viser seg at det går ut over pasientene. Og det er de faglige rapportene fra de faglige organer som må legges til grunn, og ikke tilfeldige medierapporter. Så den fullmakten har statsråden, selv om det ved tidligere anledninger har vært drøftet med intensitet, om man skulle pålegge et lavere tempo. Jeg oppfatter det slik som at den nye ledelsen også ved OUS har vel egentlig lagt opp til et noe lavere tempo, ved at man fortsetter innenfor eksisterende bygningsmasse, og har noe lavere ambisjon om tempo, men jeg oppfatter også slik at statsråden har et pålegg fra Stortinget om å følge godt med i forhold til pasientsikkerhet på alle mulige måter. Og jeg legger vekt på, det som også Kolberg gjorde, ansattes medvirkning er helt nødvendig for å få denne prosessen til å lykkes. Neste taler er representanten Hallgeir Langeland, deretter Per Olaf Lundteigen. Langeland, vær så god. President, jeg synes for å kommentere på det siste punktet at statsråden følger denne saken på en god måte, og med den intensitet som jeg forventer. Samtidig så er det jo sånn at det er jo styrene og direktørene her som har hovedansvaret, og derfor så er det blant annet det vår statsråd gjør i forhold til ventelister og regelverk, det er jo veldig sentralt at den går gjennom det for å unngå at det skjer lignende ting igjen. Og da er den på en måte i grep med selve situasjonen. For det som er viktig for oss å si, det er jo fra Stortingets side, tror jeg alle, det at vi må ha et rettferdig system som folk har tillit til. Og da er det helt sentralt at det ikke foregår juks og fanteri i dette systemet. Og det gjelder selvsagt alle sykehus, det gjelder ikke bare dette sykehuset. Så vil jeg også problematisere dette med IKT. Hvorfor er det sånn at en ikke får dette til? Det gjelder jo ikke bare sykehussektoren, det gjelder også andre sektorer som sliter med å få til IKT-løsninger. Har det noe med anbudspolitikken å gjøre? Har det noe med ansvarspulverisering å gjøre? Hadde det vært veldig greit om noen visste hva som var problemet og kunne fortelle oss det, dere må gjøre det og det. Fordi at det, på en måte er vi på jakt etter noe vi ikke finner her skikkelig. Så noen må være tydelig på hva er det vi som politikere må gjøre for at vi skal få IKT-systemer som fungerer for oss i det offentlige. Så er det viktig, som flere har vært inne på, at hvis det er sånn at det er en veldig ukultur i dette systemet her, altså der folk baktaler hverandre, der det er frykt for å bli oppsagt og så videre og så videre, så sier det seg selv at det blir veldig ineffektivt. Så derfor setter jeg som andre talere at her må ledelsen inn og sørge for at det blir slutt på denne ukulturen, sånn at den får tillit i systemet, sånn at den tilliten og det samholdet den da skal få, fører til at vi får en mer effektiv behandling og mer ut av de pengene vi bruker på sykehussystemet. La meg fra SVs side si at vi støtter de mål og den retning som denne sammenslåingen og omstillingen har. Og derfor så var det også viktig, som man hørte på høringen, at fagforeningen også bakker opp om dette. Det gjelder fagforbundet, det gjelder legeforeningen eller sykeforeningen. De vil gjerne gå videre i dette prosjektet. Og da må vi fylle det opp. Fordi at denne funksjonen er jo faktisk gjennomført, men nå må vi altså da holde farten på det videre arbeidet her. Og da er det, altså en skal ikke kjøre så fort at det blir farligt, fordi at en må altså ivareta pasientsikkerheten, og det er det aller viktigste i denne saken. Og det må altså ansatte og ledelse ha fullt fokus på, og det må jeg bare understreke 100%.
Det er litt tilfredsstillende når både fylkeslegen og helsetilsynet, fylkeslegen i Oslo Akershus og helsetilsynet sier at omstillingsprosessen ikke har ført til flere feil og feilbehandling enn før oppstart av omstillingen. Det er litt betryggende å høre av, fordi at her kunne en jo risikere at det faktisk var det motsatte som var tilfelle, men det er det altså ikke. Men bare nok en gang understreker at i det videre arbeidet så må en ha stort fokus på pasientsikkerhet. Og SV er veldig fornøyd med at regjeringen, altså, som også statsråden sa i den forrige saken, altså, nå følger opp denne problemstillingen med kvalitet og pasientsikkerhet i en egen stortingsmelding som kommer i løpet av 2012. Til slutt så vil jeg bare si at vi har en modell, en foretaksmodell, som SV i utgangspunktet ikke ville ha. Men den er den modellen vi må forholde oss til nå i fortsettelsen. Men da er det viktig, som helseministeren gjør, engasjere seg i saken, men samtidig ikke fratar styrer, direktører og forvaltningsstyrer det ansvaret de faktisk har. Så får vi håpe, som Kolberg la vekk på i sitt innlegg, at denne fusjonen, at denne sammenslåingen blir vellykket og til fordel for pasientene. For det er de først og fremst de vi er opptatt av i dag. Neste taler er representanten Per Olaf Lundteigen, deretter Geir Jørgen Bekkevold. Lundteigen, vær så god. President, saken gjelder deler av omstillingen ved Oslo Universitetssykehus, OUS. Og jeg har lyst til å starte med, hva var planen for det nye Oslo Universitetssykehus? Jo, det var en svært krevende plan. Det var en plan som omfattet 20 000 ansatte. Så uansett hvordan planen skulle realiseres, så hadde den altså en rekke kritiske områder som det var vanskelig å forutse på forhånd. Men noe av det sentrale i planen, president, det var jo blant annet nedleggelse av Aker sykehus, hvor 160 000 pasienter skulle overføres til Ahus. Det har vel kommet for lite fram, president, at noe av hele forutsetningen for bygging av Ahus var nettopp denne overføring av pasienter, slik at Ahus kunne fungere som en helhet, kvalitetsmessig og økonomisk, innenfor de rammer som ble gitt. Det er noe som vi kan lære av i alle nybyggingsprosjekter, at den legger fram hele sannheten, alle konsekvenser ved slike store nybygg, slik at alle berørte er klar over hva som er forutsetningene for at dette skal fungere faglig og økonomisk. Videre så var det planen at den skulle slå sammen doble løsninger som det var innenfor Oslo-området, og dermed få ut innsparingsgevinster. Det var videre drift på mange steder, om lag 50 steder praksis, og det var nødvendig da å flytte sammen for å få en del samordningsgevinster. I hovedstadsprosessen, slik som det er beskrevet i styresak 108/2008 fra Helse Sør-Øst, så var et viktig premiss, nemlig at en skulle desentralisere det som en kunne til andre sykehusområder i Helse Sør-Øst. Altså, en skulle slå sammen parallelle fagmiljøer i Oslo og unngå dobbelt ressursbruk. En skulle profesjonalisere på nasjonalt og regionalt nivå, samtidig som Oslo skulle bruke relativt mindre ressurser. Dette skulle så kombineres med at området rundt Oslo skal bli sterkere med flere pasienter, først og fremst Ahus og Vestre Viken. President, denne saken i kontroll- og konstitusjonskomiteen er ikke noen evaluering av prosessen, men en drøfting av tre tema som flere har vært inne på, såkalt klinisk arbeidsflate, IKT, pasientsikkerhet og departementets styring av sammenslåingsprosessen. Når det gjelder klinisk arbeidsflate og IKT,
så synes jeg at både representanten Kolberg, saksordfører og representanten Foss på en god måte har sagt det som er min vurdering, nemlig at vi stiller oss veldig undrende til at en kunne komme i en sånn situasjon at dette ikke kom på plass, og når det ikke kom på plass, at en da ikke kunne bruke eksisterende løsninger på en fullverdig måte inntil at en kom bedre ut. Vel, når vi skal gå gjennom de her temaene, så er det vanskelig å gjøre det uten å se på helheten. Når fusjonsprosessen ikke har gått bedre frem til i år, har det etter min vurdering sammenheng med blant annet altså den manglende kommunikasjonen i IKT-forbedringen som ikke ble realisert, manglende fysisk tilstedeværelse av ledelse på ulike nivå innenfor sykehuset, en top-down-ledelse, eller på godt norsk, overfra- og ned-ledelse. Det er selvsagt vanskelig å få de ansatte med, for det er jo mange sterke og dyktige fagfolk som er glad i sitt arbeid, og en slik ovenfra- og ned-ledelse, det vet vi, som representanten Kolberg og flere var inne på, det vil ikke fungere, og takk og pris for det. Videre så var det ikke noen konsekvensutredning for en rekke av fusjonsforslagene, og derved dette får en heller ikke tatt ut gevinsten. Det manglet også kapital for investering, og omstilling krever lengre tid enn først anslått. Når det gjelder triksing med ventelistene med fristbrudd, så er årsaken til det, etter min vurdering, at en ved sykehuset ikke ønsker å påføre seg mer kostnader ved at pasientene velger andre sykehus. Og som flere har sagt, det er svært rart og urovekkende at ledelsen ikke visste om det. Mer er ikke å si. Det er sterkt nok i seg selv. Når det gjelder pasientsikkerhet, så har en fragmenterte data på hva det er for noe. Og data på kvalitet i norsk helsevesen er for svagt. Dagens måling av pasientsikkerhet ser på enkeltparametre, og disse er selektert og gir ikke et helhetlig bilde. Samtidig med denne faktum så forteller jo da ansatte om forhold som har betydning for pasientsikkerheten. Helseministeren har derfor for dårlig data til å uttale seg om sikkerheten ved pasientene. Og videre med hensyn på pasientsikkerhet, så er det slik at kunnskapssenteret, en utredningsenhet i Helsedirektoratet, har nå fått en sentral rolle. Nå er meldinger om hendelser overført fra helsetilsynet til dette kunnskapssenteret, som er en utredningsenhet i Helsedirektoratet. Og dette er et svært omfattende arbeid for å få på plass prosedyrer hvor vi får bedre kunnskap om pasientsikkerhet, president. Ingen fusjoner går smertefritt. Ingen fusjoner kan presenteres som glansbilder eller vellykkethet, fordi det er svært komplisert. Og det er uklokt å gjøre det til en politisk suksess på forhånd, og en må fortelle at en slik fusjon koster penger på kort sikt. Folk som står frem med kritiske merknader må på en helt annen måte inkluderes av ledelsen ved sykehuset i arbeidet ved å gjøre Oslo Universitetssykehus bedre. Og det er min vurdering at den nye ledelsen ved OUS nå aktivt medvirker til denne endring i arbeidslivskulturen, noe som er svært viktig, og president, jeg regner med at statsråden har påvirket dette i de årlige tildelingsbrev til styrene, som er bra. Det er viktig med en stedlig ledelse hvor alle funksjoner ved sykehuset inkluderes, hvor budsjettansvar og personalansettelser selvsagt er med, og videre at enhver medarbeider må vite hvem som er ens nærmeste overordnede. Avslutningsvis vil jeg si, etablering av OUS skulle medvirke til å slanke spesialisthelsetjenesten i Oslo samtidig som den ble spissa i oppgaver, altså både bedre kvalitet ved behandlingen samt desentralisere det en kan i hovedsak til Ahus og Vestre Viken. Tanken ved etablering av OUS var god, men langt mer krevende enn en forstod. Vi skal huske, sammenslåing av Rikshospitalet, Radiumhospitalet og Ullevål er en gammel sak. Svært sterke krefter har vært uenige i dette. Derfor vanskelig å flytte legestillinger til for eksempel Ahus og Vestre Viken. Et forhold til slutt som viser hvor krevende det er med slik omstilling.
med fritt sykehusvalg for den enkelte pasient, er det en tilbudsstyrt spesialisthelsetjeneste. Når det er et godt tilbud i Oslo, er det vanskelig å finansiere et desentralisert pasienttilbud gjennom oppbygging av et bedre og bredere tilbud utenfor. Det er vanskelig å finansiere slik oppbygging ved reduserte utgifter for gjestepasienter når pasientene fortsetter å søke inn mot Oslo, president. Neste taler er representanten Geir-Jørgen Bekkevold, og deretter Borgil Tenden. Bekkevold, vær så god. Gode president, la meg først få lov til å takke saksordfører for en god framstilling av hva denne saken dreier seg om. Jeg vil også understreke at KrF sitt engasjement i denne saken handler ikke om at vi ønsker å reversere omstillingsprosessen når det gjelder Oslo universitetssykehus. Så er det sagt at vi har tatt til orde for å senke tempo, har jo nettopp vært på grunn av de tilbakemeldingene vi har fått, både via media, men også via direkte henvendelser om at ting går for fort. Men som sagt, dette handler altså ikke om at vi ønsker å reversere denne prosessen. Det er faktisk en bred enighet om at denne sammenslåingen er av det gode. Vår målsetting med sammenslåing var å skulle få til en bedre koordinert tilbud og bedre utnyttelse av ressursene, og dette kommer også pasientene til gode. Men det er altså tre ting som har bekymret oss, og som vi har tatt opp via kontrollkomiteen. Det er altså det som har med IKT-satsingen, pasientsikkerhet og selvsagt også statsrådens styring med hele prosjektet. Når det gjelder IKT-skandalen, som man velger å kalle det, så var det jo slik at de ulike sykehusene før sammenslåingen hadde forskjellige IKT-systemer for håndtering av pasientinformasjon. Og prosjektet klinisk arbeidsflate, det var jo ment for å sørge for at de ulike IKT-systemene skulle kunne snakke sammen, slik at en fikk et pasientoppfølgingssystem på hele sykehuset, hele det sammenslåtte sykehuset. Og i den åpne kontrollhøringen som vi hadde, understreket flere av de som ble hørt viktigheten av klinisk arbeidsflate, nesten, altså, man sa at det var en premiss for sammenslåingen av sykehusene. Åsmund Bredli sa følgende om dette: dette var helt grunnleggende, hadde jeg nær sagt, for å kunne kommunisere mellom sykehusene. Og når man samtidig begynner å flytte pasienter, og dels også personell mellom sykehusene, sier det seg selv at da har vi ikke tilgjengelig informasjon der pasientene til enhver tid er. Vi får et informasjonstap, vi får en diskontinuitet i dette, og det vil i sin ytterste konsekvens påvirke pasientsikkerheten. Så alvorlig er dette. Og så sterkt understrekes det hvor viktig en slik klinisk arbeidsflate er for at systemet skal kunne fungere godt nok på et sammenslått sykehus. Og det var flere som fulgte opp med noe av det samme, blant annet Fagforbundet, som mente at dette er jo en del av sykehusets hjerte, å ha et klinisk arbeidsflatesystem som fungerer og som kommuniserer på tvers. Slik at det er uheldig at denne IKT-satsingen strandet slik den gjorde. Vi har altså kastet over 100 millioner kroner ut av vinduet uten å få noen ting tilbake. Og jeg håper virkelig at dette er noe som både Helse Sør-Øst og Oslo Universitetssykehus, og selvsagt også statsråden, følger nøye opp i tiden fremover. For dette er noe som må på plass, ikke minst for pasientsikkerhetens skyld. President, så er det også dette med pasientsikkerhet. Det er viktig, som også saksordfører sa i sitt innlegg, viktig for tilliten til helsevesenet at helsetjenesten drives med lavest mulig risiko for pasienten. Og det var flere enn meg, tydeligvis, som også ble bekymret når direktøren for Statens helsetilsyn, Lars E. Hansen, i kontrollhøringen sier til komiteen
Men det er viktig å ha som bakgrunn for denne høringen at tilsynsmyndigheten mener at helsetjenesten i Norge generelt drives med for høy risiko. Det er bekymringsfullt. Og videre så sa han også, dette har vi sett nærmere på, for eksempel ved innflyktningen i Ahus, hvor vi gikk veldig grundig inn og så på de risikoanalysen som var gjort, og om de var tilfredsstillende ut fra det vi mener legges til grunn, og det mente de altså at det ikke var. Nå har saksordfører vært inne på det, og jeg vil også understreke at det ikke nødvendigvis er en sammenheng mellom høy risiko og det faktisk antallet feil. Og den erkjennelsen skal vi ta med oss. Vi har registrert en rekke oppslag i media hvor det er fremmet påstander om at pasientsikkerheten ved Oslo Universitetssykehus svikter. Nå har vi ikke gått inn i enkelttilfeller utover at vi forholder oss til de opplysningene som er gitt komiteen, blant annet gjennom kontrollhøringen. Og der omtaler jo også fylkeslegen fra Oslo Akershus, Petter Skau, både generelt og noen konkrete tilfeller han har behandlet etter klage fra pasient eller pårørende. Fylkeslegen i Oslo Akershus har vært involvert i en rekke saker knyttet til Oslo Universitetssykehus og omstillingsprosessen ved sykehuset. Og vi merker oss også at Skau mente det var for høyet risiko i forbindelse med behandling av hjerneslag, og at tilbudet til barn med såkalt skjønt er uforsvarlig organisert. Skau sa også i denne høringen, vi også nylig måtte konkludere med at avdeling for radiologi og nukleær medisin drives med for høy risiko for svikt i pasientsikkerheten, og at dette med sannsynligvis kan ha medført uforsvarlig drift i større eller mindre perioder. Men det er helt riktig, som Martin Kolberg sier i sitt innlegg, at tilsynsmyndighetene konkluderer ikke med at det er en uforsvarlig drift i Oslo Universitetssykehus, men de peker på den forhøyede risikoen. Så har vi også fått gjennom Norsk Sykepleierforbund vite at det forsvinner pasienter i behandlingsløpet. Det er ganske rystende hvis det er tilfelle at folk forsvinner i behandlingsløpet fordi at man ikke har et IKT-system der sykehusene kan snakke sammen. Jeg håper virkelig at dette er noe som både sykehus og Helse Sør-Øst og statsråden tar tak i. For dette kan vi ikke leve med i norske sykehus, at pasienter forsvinner i behandlingsløpet. Så også til det som flere har vært inne om, disse undersøkelsene som er blitt gjort av medlemmer av Norsk Sykepleierforbund. Der blant annet pekes på den fryktkulturen som eventuelt skulle være på Oslo Universitetssykehus. I en høring knyttet til et representantforslag, altså 24 S 2011-2012, så sa presidenten i Legeforeningen Hege Gjessing at folk sier ikke fra lenger. Man deltar ikke kritisk inn i diskusjonene fordi man opplever i verste fall å miste jobben. Altså, jeg håper virkelig at ledelsen ved Oslo Universitetssykehus tar tak i dette, fordi en slik fryktkultur kan helt åpenbart være med på å svekke pasientsikkerheten. Og sånn kan vi heller ikke ha det ved norske sykehus. President, litt til dette med statsrådens styring. Vi legger til grunn at statsrådens styring og omstillingsprosessen ved Oslo Universitetssykehus, at det fulgte den normale rutinen for oppfølging via det regionale helseforetaket. Vi registrerer at sommeren 2011 innførte i midlertid statsråden en ordning med hyppigere oppfølgingsmøter med Helse Sør-Øst, det regionale helseforetaket, fordi at deler av prosessen ikke gikk som planlagt. Og vi viser da til at disse møtene ble igangsatt omtrent 12 måneder etter at det nye IKT-systemet skulle ha trådt i kraft, og omtrent 3-4 måneder etter at videre leveranse etter kontrakten ble avbestilt.
Statsråden forklarer dette, at bakgrunnen for den økte frekvensen av oppfølgingsmøter var at det ikke var god nok framdrift i å utarbeide nye bemanningsplaner, og at prosjektet klinisk arbeidsflate ikke var fullført. Jeg er, president, tilfreds med at statsråden innførte hyppigere oppfølgingsmøter med det regionale helseforetaket, men kanskje burde man ha innført disse hyppige møtene på et tidligere tidspunkt. Generelt så vil jeg vel kanskje avslutte med å si at i så viktige omstillingsprosesser som dette, så er det utrolig viktig at statsråden er hands-on hele tiden, for at ikke minst framdriften skal kunne opprettholdes. Ellers så er jeg også glad for at også statsråden sier at når det gjelder videre gang når det gjelder prosessen, at tempo må styres etter de utfordringer som ligger der. Takk. Neste taler er representanten Borghild Tenden, deretter representanten Thomas Breen. Tenden, vær så god. Takk, president. Mye sagt i denne debatten allerede, så bare litt kort fra en som ikke sitter i komiteen, men som har fulgt med interesse denne saken fra utsiden. Omstillingen hadde, som flere har vært inne på, bred politisk støtte i Stortinget, og målet var bedre pasientbehandling ved blant annet bedre samordning og bedre ressursbruk i hovedstadsområdet. Det har imidlertid vist seg ikke å være så lett. Venstres medlem i komiteen har vært spesielt opptatt av tre forhold, som også flere her i denne sal, nemlig IKT-system, pasientsikkerhet og den påståtte juksingen med ventelistepasienter ved Oslo Universitetssykehus. Når det gjelder IKT, så har representanten Trine Skei Grande, som sitter i komiteen, stilt spørsmål til helseministeren om hva statsråden vil gjøre for å sikre at nye samhandlingsprosjekter innenfor bildediagnostikk mellom Oslo sykehusene ikke får samme skjebne som prosjektet klinisk arbeidsflate. Vi har gjennom media flere ganger blitt kjent med at de fusjonerte Oslo sykehusene ikke har noe system for å dele bilder etter at IKT-prosjektet klinisk arbeidsflate ble stanset i mai. Her har det gått bort mye tid og mye penger, og så alt må gjøres for at dette ikke skjer igjen. Statsråden svarte på spørsmål fra Skei Grande at, citat, Oslo Universitetssykehus HF arbeider med å finne andre måter å slå sammen de kliniske systemene. I mellomtiden er det etablert midlertidige løsninger som gir klinikerne tilgang til pasientinformasjon uavhengig av hvor de sitter. Men disse er mindre brukervennlige. Helse Sør-Øst RHF legger generelt vekt på gjenbruk og erfaring fra tidligere gjennomført prosjekter for å sikre læring og øke kompetanse og forståelse for de utfordringene store IKT-prosjekter medfører. Når det gjelder IKT-system for behandling av og bildinformasjon i sykehuset, har Helse Sør-Øst, RHF, nå en anskaffelsesprosess på gang. Denne anskaffelsesprosessen har som mål å få til en permanent løsning som dekker behovene for alle sykehus i regionen. Sitat slutt. Det er fristende å utfordre statsråden på hvordan dette arbeidet går, dersom for spørsmålet ble stilt for et halvt år siden, dersom arbeidet er fullført eller i full gang, så er det kanskje undertegnet som ikke har fulgt godt nok med. Pasientsikkerhet henger nøye sammen med IKT-satsingen, men har også andre aspekter. Utenforstående kunne ikke unngå å få med seg medieoppslagene om påstått juksing med ventelistepasienter, og at det var økonomiske årsaker til omprioriteringen og ikke helsefaglig opp. Noe som også saksordfører var inne på, og at det har utviklet seg en fryktkultur blant de ansatte. Dette er selvsagt svært alvorlig. Forholdene blant de ansatte henger også nøye sammen med pasientsikkerheten. Signalene fra de ansatte er slik jeg har oppfattet at det har vært manglende inkludering i planlegging og gjennomføringsfasen. Dette har vist seg forfulgt i frustrasjon i fagmiljøene. Det hevdes også at fraværende finansiering av prosessen er åpenbart synlig i budsjett, og et stort press på de gjenværende. Også jeg har hørt at folk er redde for å si ifra på grunn av bekymringer for at deres stillinger kuttes, noe representanten Kolberg og flere har vært inne på.
Flytting av personell og slusing av pasienter til andre sykehus og antatt færre pasienter på OUS skaper problemer når samme pasientene likevel vil til OUS. Det klages også på at lederne knapt er synlige fordi de sitter i møte på grunn av prosessen. Og pasientjournaler som ikke kommuniserer på tvers, noe jeg var inne på innledningsvis. Avslutningsvis, jeg er kjent med at helseministeren i en tale 8. mai sa at til høsten vil hun legge frem en stortingsmelding om kvalitet og pasientsikkerhet, en melding som skal danne grunnlaget for arbeidet med kvalitet og pasientsikkerhet i tiden som kommer. Helseministeren har bedt om innspill, og jeg tror det er viktig at også de ansatte blir hørt. Fornøyde ansatte er avgjørende viktig for pasientsikkerheten. Takk, president. Neste taler er Thomas Breen. Deretter statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen. Breen, vær så god. Takk, president. Som representanten Kolberg før meg har sagt, så mener jeg at den åpne kontrollhøringen om OUS den 2. mars har bidratt til å belyse situasjonen ved OUS på en god måte. Den har gitt oss bedre innblikk i kompleksiteten ved sammenslåingen, gitt et bredere og mer korrekt bilde av OUS enn det vi kunne lese i media, og høre utspill fra opposisjonen i ukene før høringen. Høringen har også tydeliggjort at pasientsikkerheten så langt ikke har ført til pasientskade som følge av omstillingen. Selv om det fra helsetilsynet ble sagt at norske sykehus drives med for høy risiko, understreket statsråden i høringen at risikovurdering er noe som bør skje kontinuerlig både i omstillingsprosesser og i daglig drift. Og jeg vil legge til selv at det er kun slik man kan få en akseptabel risikostandard i helsevesenet vårt. En annen viktig ting vi har fått undersøket i ettertrykkelig er at sammenslåingen av sykehusene i Oslo og opprettelsen av OUS har vært riktig. Høringen viste at alle berørte parter er enige om at det ikke er behov for å stoppe, bremse eller trykke på pauseknappen, slik enkelt har tatt i ordet for tidligere. Dette er bra og ikke overraskende for meg, men også svært viktig å få erkjent dette for den videre prosessen. Likevel er det enkelte ting som har et stort forbedringspotensiale og et læringspotensiale. Det mye omtalte IKT-prosjektet Klinisk arbeidsflate skulle sikre en felles plattform for enhetlig pasientoppfølging i hele OUS. Det er selvsagt for meg, president, at en så omfattende endringsprosess blir vanskelig når grunnleggende IKT-systemer ikke fungerer. Det er klart at bedre teknologiske løsninger vil kunne lette omstillingsarbeidet og organisasjonsutviklingen. Og selv om Klinisk arbeidsflate ikke var en forutsetning for sammenslåingen for OUS, så var det et viktig prosjekt som burde ha endt annerledes. Ansvaret for omstillingen ved OUS ligger hos ledelsen i OUS og Helse Sør-Øst. Utviklingen av IKT-systemer for en slik organisasjon er åpenbart et ledelsesansvar. I arbeidet med klinisk arbeidsflate må, slik jeg ser det, den tidligere ledelsen ved OUS ta det hele og fulle ansvaret. Det samme gjelder det som har kommet fram om mangel på bemanningsplaner under den tidligere OUS-ledelsen. Jeg er nok ganske overbevist om at en så omfattende endringsprosess krever gode bemanningsplaner og et grunnleggende godt IKT-system for å få den nødvendige fart, støtte og entusiasme fra de berørte partene. Når dette ikke kom på plass fra den tidligere ledelsens side, var dette også selvfølgelig med på å gjøre situasjonen usikker og uoversiktlig for mange av de ansatte. Det skaper ikke gode og inkluderende endringsprosesser. Enkelt har hevdet at statsråden burde ta tak i dette tidligere. Det er ikke statsrådens rolle å gå inn i detaljer om IKT-prosjekt på et sykehus eller å sikre bemanningsplaner. Men det er statsrådens rolle å holde seg orientert om risiko, muligheter og begrensninger i en slik omfattende endringsprosess som dette her er. Og det er statsrådens rolle å følge med og legge til rette for i sin styringsdialog at prosessen utvikler seg i riktig retning. Jeg kan ikke se at det har kommet fram noe som tilsier at statsråden som eier skulle ha involvert seg annerledes enn det hun har gjort. Tvert imot så har saken vist at statsråden har vært på ballen hele veien. Når det gjelder IKT, som er en svært viktig område for hele helsetjenesten i Norge, satser denne regjeringen på IKT i helsesektoren. Store prosjekter som nasjonal kjernejournal, elektronisk henvisninger og innføring av e-resept og videreutvikling av nasjonal helseportal er viktige områder. Vi vet at regjeringen jobber med en ny stortingsmelding om e-helse i en digital hverdag som ferdigstilles i 2012. Det blir en viktig forutsetning for utviklingen på IKT i helsetjenesten fremover. President, vi ble nok alle bestyrt av kvelden før høringen, da vi fikk høre i en TV-reportasje påstander om omfattende juks med ventelister ved OUS. Temaet ble behørig behandlet i høringen, og vi har også senere fått rapport fra OUS sin egen konsernrevisjon.
Rapporten bekrefter inntrykket som ble skapt i media om at pasienter har blitt forsøvet fra sin plass i køa til fordel for andre som også vel og merke har hatt rett til behandling, og hvor fristene har gått ut. Rapporten forteller også at regelverket er komplisert, og det synes som at det er et regelverk som er vanskelig å overholde. President, jeg har behov for å være tydelig på dette. Vi skal ikke ha det slik ved norske sykehus. Pasienten skal komme først. Pasienten skal stå i sentrum. Det er kvalitet og ikke økonomisk gevinst eller økonomisk budsjettmessige vurderinger som skal danne grunnlaget for behandlingen. Det er sykehusets ansvar å forhindre fristbrudd, ikke den enkeltes evne til å ringe Helfo og klage. Vi skal ikke ha et system som gir ressurssterke pasienter raskere behandling enn ressurssvake med det samme diagnosen og samme behovet for helsetjeneste. I forkant av høringen hørte vi mange stemmer som sa at det har gått på pasientsikkerheten løs ved OUS. I høringen kunne både Statens helsetilsyn og fylkeslegen i Oslo og Akershus berolige oss alle. I ingen av de sakene knyttet til OUS de da inntil hadde avsluttet, hadde det endt med at det er uforsvarlig drift, som de sa selv. De kunne også fortelle at omstillingsprosessen ikke har ført til flere feil og feilbehandling enn før oppstart av omstillingsprosessen. Videre, president, og dette er viktig, avkreftet helsetilsynets direktør i høringen at de anbefalte å stoppe prosessen. Samtidig bekreftet fylkeslegen i Oslo og Akershus at det er forsvarlig å fortsette prosessen med sammenslåingen for Oslo Universitetssykehus. For pasientene og de ansatte mener jeg det er viktig at OUS i den videre omstillingsprosessen sikrer at drift og endringsprosess skjer på et så lavt risikonivå som mulig, og alltid med pasientens sikkerhet for øye. Og derfor så må de da selvfølgelig daglig ha risikovurderinger. Statsråden la i den åpne høringen vekt på at risikoanalyse er noe som skal gjøres ikke en gang, men hele tiden, og det er jeg helt enig i. Samtidig, president, mener jeg at god pasientsikkerhet ofte handler om bemanning og personalhåndtering, om arbeidsmiljø og trygghet, om hvordan de ansatte har anledning til å melde fra om kritikkverdige forhold. Er det høyt nok under taket for å ta de vanskelige tingene? Det kan man jo stille spørsmålstegn om i forhold til det som har kommet fram i media. Opplever de ansatte risiko, må ledelsen ta det på alvor. Under høringen kom det fram at mange ikke føler tilstrekkelig trygghet på arbeidsplassen sin til å ta opp de vanskelige tingene. Dagens ledelse må altså følge dette nøye, og jeg mener at ansatte ved norske sykehus skal oppleve en arbeidskultur preget av åpenhet og tillit, hvor det blant ledere og medarbeidere er trygghet for å ta opp de vanskelige sakene. Det er bra for arbeidsmiljøet, det er bra for pasientopplevelsen og pasientsikkerheten. Når det er sagt, har jeg tro på at nettopp den nye ledelsen har tatt tak i dette allerede. Fordi jeg registrerer langt færre negative oppslag i media nå enn før, og forutsatt at man har en god intern dialog, så er dette bra. Når alt dette er sagt, er det nødvendig å si at behandlingsresultatene ved OUS stort sett er gode, ja, om ikke svært gode, til tross for enkelte oppslag i media og enkelte kritiske opposisjonsrøster. Det som er bra skal vi sette pris på. Det som ikke er bra skal vi rette opp. Så vil jeg legge til, president, før jeg avslutter, at dette er fjerde gangen vi behandler OUS-spørsmålet i denne sal siden desember. Vi hadde statsbudsjettbehandlinga, vi hadde en interpellasjonsdebatt, vi hadde DOK8-forslag, og hele veien har det vært et arbeid i kontrollkomiteen. Man må stille spørsmål om vi bidrar selv til å skape usikkerhet rundt prosessen med OUS, når vi til stadighet har en debatt her i salen om vi skal fortsette eller ikke. Og jeg undres jo om mange av de ansatte føler på nettopp det, at Stortinget er med på å bidra til usikkerhet for sitt eget prosjekt. Det er i hvert fall viktig at vi har dette i bakhuet videre, fordi vi vet at omstillingsprosesser er krevende for alle involverte. OUS er komplisert. Det krever innsats fra alle for å få det til, ledelse og ansatte, alle nivåer. Det betyr involvering, samarbeid, høyde under taket og evne til å brette opp ermene. Ledelsen har alltid i slike prosesser ansvaret for å sikre en felles virkelighetsforståelse for alle deler av organisasjonen. Så har den enkelte ansvar for å se sin rolle i helheten for å bidra til oppnåelse av felles mål, nemlig en bedre og mer koordinert pasientbehandling ved landets største og beste sykehus. Neste taler er statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen. Statsråden er så langt siste inntegnede taler. President, dette har vært en interessant debatt. Når omstillingen i hovedstadsområdet tidligere har vært debattert i denne salen, så
har det ikke manglet på dystre spådommer. Men både høringen, og jeg vil si også innleggene her i dag, har jo vist at det er viktig og riktig å fortsette omstillingsprosessen ved Oslo Universitetssykehus. Ingen av de som ytret seg i høringen 2. mars tok det ordet for å reversere sammenslåingen og stanse omstillingsarbeidet, og jeg tar også til etterretning at hele komiteen ønsker at omstillingen fortsetter. Som mange har sagt, så var det bred politisk enighet om i utgangspunktet den nødvendige omstillingen. Og det er også slik at omstillingen blir gjennomført over hele landet, ikke bare ved Oslo Universitetssykehus. Den medisinske og teknologiske utviklingen flytter grenser for hva vi kan behandle. Befolkningen vokser, vi blir flere eldre, og sykdomsbildet endrer seg. Og samtidig så er tilgangen på helsepersonell begrenset. Vi lever i en tid med økonomisk uro i Europa som gjør at også Stortinget blir stilt overfor krevende prioriteringer av offentlige midler. Vi må derfor hele tiden se på hvordan vi bruker ressursene våre til beste for pasientene. Og jeg mener at vi som er valgt inn i politiske posisjoner har ansvar for å gjøre endringer slik at pasientbehandlingen blir bedre i takt med utviklingen. Det gjelder hvordan vi bruker personell, medisinsk utstyr, bygninger og teknologi, og hvordan vi bruker støttefunksjoner. Og resultatene så langt har vist at omstillingene i sykehusene har vært riktige. En del har vært inne på dette med indikatorer og hva vi kan måle, og vi har ikke alle måleparametre på plass. Vi i Helsedirektoratet jobber med å utvikle flere kvalitetsindikatorer, som vi selvfølgelig ønsker å få på plass, men noen tall har vi. Og hvis vi ser på tall fra Norsk pasientregister, så viser det jo de at ventetiden på behandling går ned. OECD-rapporten fra i fjor viser at norsk kreftbehandling har svært gode resultater, målt i 5 års overlevelse. For livmorhalskreft er vi best i verden, for brystkreft er vi best i Europa, og for tarmkreft ligger vi godt over gjennomsnittet av OECD-landene. Og dette er en vesentlig forbedring fra tidligere år. Før var Norge middelmådig, nå er vi altså i toppskiktet. Og det er jo ikke minst innsatsen til kreftlegene ved Oslo Universitetssykehus som gjør at vi har så gode resultater. Og for hjerneslag er vi nummer 4 etter Sør-Korea, Japan og Danmark. For hjerteinfarkt nummer 2. Og en av de viktigste grunnene til dette er jo til det gode resultatet på hjerteinfarkt er jo at vi har samlet akuttbehandlingen ved Oslo Universitetssykehus og 5 andre steder i landet. Oslo har også bidratt betydelig når det gjelder behandling av atrieflimmer. I 2010 så ble det utført 458 behandlinger i Norge. Dette økte til 1564 behandlinger ved utgangen av året 2011. Og jeg vil rose alle dyktige fagfolk som har gjort det mulig å oppnå så gode resultater på så kort tid. Og denne typen forbedringer hadde ikke vært mulig uten omstillinger. Jeg kunne selvfølgelig trukket frem andre eksempler på hva man faktisk får til ved Oslo Universitetssykehus, selv om de er i en krevende omstilling. Blant annet så har de det største transplantasjonssenteret i Europa. Oslo Universitetssykehus gjør at Norge ligger i verdenstoppen for transplantasjoner. 2011 var rekordår med hele 469 gjennomførte transplantasjoner. Og flere kvalitetsindikatorer viser at Oslo Universitetssykehus er på rett vei på flere områder. Kapasitet og kvalitet er økt på flere fagområder. Andelen korridorpasienter har gått ned fra 2,4% i tredje tertial 2010 til 0,9% på samme tid i 2011. Så Oslo Universitetssykehus ligger altså lavere enn landsgjennomsnittet for sykehusinfeksjoner. Dette er bra, men som flere har vært inn på, det er også ting som gjenstår. Det er ingen tvil om at det også vil være utfordringer fremover. Det er krevende å samle sterke fagmiljø og forene ulike arbeidsmåter og kulturer. Det er også krevende å legge til rette for dette teknologisk og fysisk. For mange ansatte innebærer dette nytt arbeidssted eller endrede oppgaver. Det er heller ikke tvil om at det har vært mangler knyttet til bemanningsplaner, IKT, som mange har vært inne på, budsjettdisiplin og håndtering av ventelister for enkelte pasienter.
Det er viktig at det nye styret og den nye ledelsen ved Oslo Universitetssykehus får ro og tillit til å videreføre omstillingsarbeidet sammen med de ansatte. Hovedutfordringen på IKT-området ved OUS er at det er for mange systemer som ikke kommuniserer godt nok med hverandre. Mange har vært inne på det. Tidligere eiere har over flere år latt sykehusene i samme by utvikle og benytte systemer som ikke kommuniserer godt nok. Dette er spesielt problematisk nå som den medisinske utviklingen gjør at aktiviteten i større grad skjer på tvers av sykehusene. Oslo Universitetssykehus arbeider med, nå med å gjennomføre sine IKT-planer, og planen legger særlig vekt på at det er nødvendig å sikre felles infrastruktur, felles klinisk informasjonsgrunnlag og felles administrative løsninger. Pasientsikkerheten skal fortsatt stå øverst på dagsordenen. Det er bra at fylkeslegen følger opp bekymringsmeldingene som kommer, og at kulturen for å rapportere avvik blir stadig bedre. Elektroniske systemer gir bedre muligheter for å avdekke feil og sørge for at de rettes. Avdekking av feil, slik konsernrevisjonen i Helse Sør-Øst har gjort i det pasientadministrative arbeidet ved flere helseforetak, viser at vi har et helsevesen som fanger opp feil og som lærer av det. Det er slik vi må arbeide for å nå målene. Vi vet at det også vil skje feil i fremtiden. Og jeg mener at kontrollhøringen og informasjonen vi har fått i den senere tid viser at vi er på rett vei, men vi kan altså ikke tillate oss et eneste hvileskjær. Jeg følger opp behovet for å forbedre styringen av sykehusene. På fredag la jeg frem en proposisjon om endringer i helseforetaksloven. Der foreslår regjeringen flere grep som er viktige for den politiske og demokratiske styringen og kontrollen med helseforetakene. Pålegg om etablering av revisjonsutvalg og intern revisjon skal bidra til god risikostyring, intern kontroll og kvalitetskontroll, og vil øke internrevisjonens legitimitet. Å lovfeste at antall helseforetak og helseforetakenes geografiske opptaksområder skal besluttes på nasjonalt politisk nivå i foretaksmøtet er ett av forslagene. Denne saken viser hvor viktig det er også med tett politisk involvering i denne type prosesser, som også flere har sagt her i dag. Og jeg foreslår også at departementet skal holde seg orientert om virksomheten ved å innhente opplysninger fra ROF og avholde rapporteringsmøter, så dette blir en del av lovverket. Og disse forslagene viser at regjeringen stadig arbeider for å bedre styringen, for å forbedre kvaliteten på tjenesten og tilbudet til pasientene. Den forrige ledelsen gjorde feil, og den nye ledelsen vil også ganske sikkert gjøre noen feil. Og vi må hele tiden forbedre oss, men vi må vokte oss for å svartmale et flott sykehus. Det synes jeg heller ikke er gjort her i dag. Jeg er glad for, og derfor er jeg glad for de innleggene som har vært. Så vil jeg bare kommentere noen ting som har vært tatt opp. Og det saksordfører var inne på, som jeg tror alle var inne på dette med denne ventelistesaken, og arbeidet med å forbedre systemet, se på lov og regelverk, det gjør vi. Men det er jo noe som nødvendigvis også tar noe tid, og det som vi selvfølgelig er opptatt av i mellomtiden, det er jo å få ned antall fristbrudd, for det er jo brudd på pasient, altså på fristen som blir gitt den enkelte pasient, som egentlig er årsaken til at det kan bli feil og gjøres feil, slik som det har vært her. Så vil jeg samtidig si at den saken er ikke avsluttet. Som saksordfører sa, så holder styret på med den fremdeles, og jeg skal selvfølgelig på egnet måte rapportere tilbake til Stortinget på den. Når det gjelder IKT, så nevnte jeg det i innlegget mitt, eller tidligere i innlegget. Og når det gjelder tempo i omstillingen, så vil jeg igjen si det som jeg har sagt mange ganger. Det å gjennomføre risikoanalyser er helt nødvendig. Det å foreta tiltak når man ser at risikoen er for høy, det er også helt nødvendig. Og det er ikke satt noen enddato for når denne sammenslåingen av disse sykehusene skal være fullført. Derfor så må man bruke, som mange har vært inne på, nødvendig tid å gjøre omstillingen med
klokskap. Det blir åpnet for replikkordskifte. Første replikant er representanten Bent Høie. Høie, vær så god. President, i forbindelse med ventelistesaken eller ventelistejukssaken på Bærum sykehus, så var statsråden i Stortinget forsikret om at det skulle være en gjennomgang i alle de regionale helseforetakene for å sikre at ikke dette skjedde på de stedene. Nå har denne saken vist, og de avsløringene som kom i forbindelse med denne saken, vist at nesten akkurat det samme skjedde ved Oslo universitetssykehus. Dette kom ikke fram i den gjennomgangen som statsråden ba de regionale helseforetakene foreta i forbindelse med Bærum-saken, på tross av at nesten alle som var inne på høring fra ansatte sider bekreftet at dette var det gitt beskjed om oppover i systemet. Hva er statsrådens vurdering av hva som har gått galt siden statsråden ikke fikk informasjon om denne type juks når hun ba om en gjennomgang i alle de regionale helseforetakene? Statsråd Strøm Eriksen. Det som kom frem i Bærum-saken var jo at det var flyttet på datoer for behandling. Og derfor ba jeg også om at alle sykehus i hele landet gikk gjennom, gjorde journalgjennomganger for å se på om dette var også noe som kunne foregå andre steder. Så er det slik at når det skjer feil, når det gjøres feil, så er det jo ikke, det ene er jo ikke bedre enn det andre, slik om, feil, om feilene er litt annerledes, selv om de har en litt ulik valør. Derfor så ser jeg selvfølgelig veldig alvorlig på det. Og selv om årsaken er at man har hatt ulike systemer i en sammenslåing, man har gitt pasient rett til nødvendig helsehjelp på ett sykehus som er med i sammenslåingsprosessen og ikke på et annet, så det har ført, resultatet er at det har ført til feil. Den saken som nå pågår, den er under opprydning. Den skal behandles endelig i styret. Og jeg skal rapportere tilbake til Stortinget når den endelig er ferdig. Høyre har ikke forlangt ordet. Det har representanten Høie, da får han ordet til replikk nummer to. Varsågod. President, i høringen så refererte Helsetilsynet til at de allerede i 2008, i forbindelse med høringsdokumentet knyttet til denne prosessen, ba om at det burde gjennomføres analyser av de konkrete pasientoppløpene ved de hyppigst forekomte tilstander for å sikre en kvalitetssikring av pasientforløp i forbindelse med omorganiseringen. I høringen kom det fram at Helsetilsynet ikke enda på det tidspunktet hadde fått et tilfredsstillende svar på at dette var gjennomført, selv om Helsetilsynet har gitt uttrykk for at dette var nødvendig for å sikre en forsvarlig helsetjeneste. Har Helsedepartementet gjennom den hyppige kontakten som har vært med foretaket siden 2008 noen gang etterspurt om helseforetaket har oppfylt opp Helsetilsynets ønske om at det ble foretatt en analyse av konkrete pasientforløp? Statsråd Strøm Eriksen. President, det som det har vært lagt veldig sterk vekt på, det er jo at omstillingen og den ulike delene av omstillingsprosessen må gjøres på en forsvarlig måte. Og da har det jo ikke minst vært viktig å vektlegge både risikoanalyser og det å gjøre tiltak i forhold til risikoanalysene som blir gjort. Og så er det jo også sånn at for hvert eneste stadium, for dette er jo ikke bare en svær prosess som går av gårde og så ruller den, hvert eneste punkt i denne omstillingen her, så må man jo gjøre nye analyser og foreta justeringer og tiltak i forhold til det. Det har vært det som jeg har vært opptatt av. Og når det gjelder pasientforløp, så er det noe man jobber med hele tiden på alle sykehus for å gjøre de så gode og så optimale som mulig. Da har ikke flere forlangt ordet til replikk, og replikkordskiftet er dermed avsluttet. Stortinget går videre til den ordinære, eller tilbake til den ordinære talerlisten. Og det er Anders Anundsen som er neste taler. Anundsen, vær så god. Ærede president, som saksordfører så har jeg lyst til å si noen ting mot slutten av debatten. For det første så vil jeg takke for en veldig god debatt. Jeg synes det har vært en debatt som på mange måter har belyst de sidene av saken som vi har vært opptatt av i kontroll- og konstitusjonskomiteen. Og så er jo kontrollperspektivet i Stortinget, president,
en gang innrettet slik at vi er veldig flinke til å peke på de kritiske tingene, eller de tingene som har gått gærent. Det er på en måte vår jobb. Og derfor var det kanskje på sin plass at statsråden i sitt innlegg også ga en del uttrykk for det som går riktig i prosessen ved Oslo Universitetssykehus, for det er en del av et større bilde, selv om vi konsentrerer oss om det som vi har funnet grunnlag for å kritisere noe rundt. Men det er mange gode resultater også ved Oslo Universitetssykehus, og de ansatte som jobber der gjør en fantastisk viktig jobb, og det er ingen tvil om at dette etter hvert vil være et sykehus som vil spille en helt avgjørende rolle for å nå de målsetningene vi har i helsepolitikken i norsk sammenheng. Så hovedbildet er, president, at det er veldig stor grad av tverrpolitisk enighet, både om det, tror jeg, men også om de funnene som vi har diskutert i vår innstilling, knyttet til de fire hovedproblemstillingene. Men et par ting som jeg har lyst til å kommentere. Jeg kjenner ikke det generelle støynivået i stua til representanten Kolberg, president, men jeg har skjønt at det har blitt roligere der. Jeg tror kanskje det også henger sammen med at statsrådens innstilling knyttet til prosessen og fremdriften er annerledes nå enn det den har vært tidligere. Jeg synes det var veldig bra det statsråden sa akkurat på talerstolen, hvor hun sier at det er nødvendig å ta den tiden det tar å gjennomføre denne omstillingen uten at det går på bekostning av pasientsikkerheten, og at det kan hende det er nødvendig å dra pusten litt lenger i enkelte faser av gjennomføringsprosessen, slik at den er sikker på at pasientsikkerheten ikke rammes. Det synes jeg er et veldig godt signal, og det sa også statsråden i kontrollhøringen, og det er viktig at det også følges opp fra sykehusledelsens side. Og så kan også noe av diskusjonens avstand, for det har vært noen nyanser i tilnærmingene her, skyldes at det er selvfølgelig riktig at hverken fylkeslege eller Statens helsetilsyn har sagt at det har vært uforsvarlig behandling, bortsett fra ett tilfelle, tror jeg, kom frem i høringen. Men det er altså også sagt i kontrollhøringen at det er lang avstand fra det som er det optimale til det som er det uforsvarlige. Og det spenn, innenfor det spennet, altså før det blir ulovlig, for det er det som på en måte er poenget, president, før det går over den streken hvor det er et uforsvarlig stykke, så kan det være et stort forbedringspotensiale. Og jeg tror det er det som har vært viktig å peke på fra en del av oss i det som enkelte fra talerstolen har kalt for støy, som jeg mener er høyst nødvendig at opposisjonen faktisk bidrar med når den får den typen informasjon som vi har fått i media i denne saken. Så vil jeg bare kort også si at jeg registrerte at representanten Breen mente at det ikke var statsrådens rolle å følge opp IKT-prosjekter og bemanningsplaner ved sykehuset. Jeg er glad for at statsråden ikke er enig i det, fordi det var nettopp disse to forholdene som ble brukt som argument for at det ble innført hyppigere oppfølgingsmøter fra departementets side, hvilket jeg mener er riktig. Og så kan vi godt være enige eller uenige om dette skjedde på et tidlig nok tidspunkt. Jeg mener vel at det kunne skjedd tidligere, men det var bra at det skjedde, og jeg synes også begrunnelsen for det var riktig. Så er jeg ikke enig i en betraktning som kanskje i hvert fall ble antydet av representanten Breen om at Stortingets engasjement i denne saken skapes usikkerhet ved Universitetssykehuset i Oslo. Det er mange som etterlyser at denne salen skal være aktuell, president. Og jeg synes det er et godt tegn for Stortinget og Stortingets aktualitet at de er engasjert i den største sykehussammenslåingen i norsk historie. Jeg tror det er viktig for de ansatte å vite at Stortinget er opptatt av det som skjer på arbeidsplassen deres, at pasientene er oppmerksom på at Stortinget er opptatt av deres sikkerhet. Jeg tror det er bare positivt, president, og jeg håper vi for fremtiden fortsatt vil være aktuelle i denne salen. Da har ikke flere forlangt ordet til denne saken, og debatten under sak 3 er avsluttet. Stortinget går videre til sak 4, som er innstilling fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen om Riksrevisjons undersøkelse om effektiv ressursutnyttelse i NAV. Innstilling 294S 2011-2012, jf. Dokument 310 2011-2012. Første taler er Marit Nybakk. Representanten Nybakk er sakens ordfører. Deretter representanten Ulf Erik Knudsen. Nybakk, vær så god. Tusen takk, ærede president. Det er tredje året på rad at Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité behandler et dokument fra Riksrevisjonen om NAV, arbeid- og velferdsetaten. Og det er også en enstemmig innstilling vi presenterer i år, som vi gjorde i fjor, og vel også året før.
Nav forvaltet i 2011 velferdsordninger for rundt 300 milliarder kroner. Halvparten av Norges befolkning er årlig i kontakt med etaten, som samlet sett har rundt 2,8 millioner brukere. Det sier seg selv at de ytelsene som forvaltes av Nav både berører og har stor betydning for enkeltmennesker og samfunnet som helhet. Nav er i dag selve ryggraden i velferdssamfunnet. Det er derfor viktig at organisasjonen har en fungerende ytelsesforvaltning og en forsvarlig virksomhetsstyring som bidrar til en positiv utvikling når det gjelder saksbehandlingstider, restanser og service overfor brukerne. Den norske samfunnsmodellen skal sikre alle velferd, omsorg, helse, utdanning og arbeid. Samspillet mellom offentlig infrastruktur og tjenesteyting på den ene siden og næringsutvikling og produksjon i privat sektor er avgjørende for verdiskaping og det å sikre folk arbeid. Vi vet at utfordringen med å få til en god og effektiv tjenesteproduksjon i offentlig sektor vil øke i årene fremover, blant annet fordi vi får flere eldre, og vi får høyere krav til kvalitet, service og tilgjengelighet. Forventningspresset på tjenesteytende etater er stort, både fra det politiske system og fra brukerne, president. Kravet til førstelinjetjenesten øker sterkt, presset på førstelinjetjenesten øker, og fokuset på førstelinjetjenesten øker. Og det er der brukerne møter det offentlige. Stortinget gjennom våre vedtak og regjeringen som gjennomføringsinstans har ansvaret for at offentlig sektor er organisert til brukernes beste. Det er viktig at brukerne ikke møter veggen, for ikke å si døra, når de går til et offentlig kontor. Det er også viktig at de ikke behøver å gå til mer enn én dør, og at de kommer gjennom på telefon, at de får svar og en rask og forsvarlig saksbehandling. Det er avgjørende for NAVs troverdighet at de som kontakter etaten opplever en serviceorientert og lett tilgjengelig førstelinjetjeneste. Situasjonen i NAVs ytelsesforvaltning er betydelig bedre i dag enn i de første årene. Totalt ble 67% av trygdeytelsene behandlet innen normert tid i 2011, og andelen saker som ble behandlet innen normert tid økte med 4% fra 2010 til 2011. Likevel, president, så blir de fleste av oss her i huset fortsatt kontaktet av fortvilte mennesker som ikke kommer gjennom på telefon, som ikke får svar, eller som møter personalet som mangler kunnskap og kompetanse. Jeg vil vise til at Stortinget flere ganger har understreket at de ytre NAV-kontorene, altså de lokale kontorene, både må ha den nødvendige kompetanse og kunne ta enkle avgjørelser. Stortinget har tidligere kritisert at både kompetanse og myndighet er flyttet bak kulissene til de såkalte forvaltningsenhetene. Resultatet er at førstelinjetjenesten blir skadelidende. Men det er dit brukerne kommer, og det er der de møter NAV. Komiteen understreker derfor at det er viktig at departementet følger opp kompetanseutfordringen. Dokument 3.10 fra Riksrevisjonen har undersøkt om NAV har en effektiv ressursutnyttelse i ytelsesforvaltningen. Det er viktig at velferdsetaten har et styringssystem som sikrer god service og kvalitet i tjenestene i ytelsesforvaltningen. Men ethvert styringssystem må brukes med fornuft, og det er for så vidt også noe som jeg fra denne talerstolen sier til Riksrevisjonen. Virkeligheten kan ikke fanges opp i noen enkle indikatorer. NAV er ikke et bilverksted eller en sjokoladefabrikk, og New Public Management er neppe egnet til å styre virksomheten i NAV. Kvalitative mål er vanskeligere å følge opp i den løpende styringen. Komiteen mener det er viktig at direktoratet i desember 2011 etablerte et system for serviceklager i etaten, et system som blant annet omfatter klager på saksbehandlingstid, tilgjengelighet, opptreden og rutinesvikt. Komiteen er tilfreds med at statsråden vil følge utviklingen på dette området fremover. Opprettelsen av NAV var basert på en velferdspolitisk visjon med en førstelinjetjeneste i arbeids- og velferdsforvaltningen som et viktig virkemiddel for å nå målet om en helhetlig arbeids- og sosialpolitikk. Et enstemmig storting var enig i premissene om flere i arbeid, færre på trygd,
enklere for brukerne og større effektivitet. Det har vært en vanskelig prosess å gjennomføre denne reformen. Vi bør virkelig takke de ansatte for den viljen de har hatt til at dette skal vi greie. Og jeg kjenner flere av dem, og jeg kjenner også tillitsvalgte i denne etaten. De ansatte har vært huggestaber i kritikken mot NAV. De fortjener ros for jobben med å holde etaten gående i en krevende tid, president. Barnesykdommene er nå bak oss. Det er 6 år siden fusjonen, og som komiteen peker på, NAV utfører faktisk de oppgaver som tidligere ble utført av de fusjonerte etatene, så derfor er det nå viktig at etaten fungerer, og at vi da kan legge disse barnesykdommene bak oss for godt. Neste taler er representanten Ulf Erik Knudsen. Deretter representanten Kjell Ingolf Ropstad. Knudsen, vær så god. Ærede president, jeg takker saksordfører for hennes redegjørelse for rapporten og komiteens merknader. Jeg vil også takke Riksrevisjonen for denne utmerkte rapporten. Jeg ønsker å komme med noen supplerende merknader og kommentarer. NAV har i de snart 3 årene som jeg har vært medlem av Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité vært en gjenganger i komiteen. Både i behandlingen av dokument 1 og i egne særrapporter og høring. Før jeg kom på Stortinget så jobbet jeg noen år på et arbeidskontor, president. Og utifra de erfaringer jeg gjorde meg der, og de erfaringer jeg gjorde meg som lokalpolitiker siden 1987 og rikspolitiker siden 1997, så synes jeg ideen om en felles arbeids- og velferdsetat er grunnleggende god. Jeg hadde imidlertid en begrunnet antagelse om at en sammenslåing ville bli utfordrende, og det er den blitt. Spørsmålet er om man kunne gjort mer fra politikernes side for at det skulle gått bedre. Jeg tror det. Resultatene så langt kan ikke sies å være tilfredsstillende. Fremskrittspartiet har programfestet at vi ønsker å samle NAV og de samlokaliserte sosialkontorene til én etat med ett budsjett finansiert direkte over statsbudsjettet. Vi tror at det beste er å se alle ordningene under ett og sørge for at det er det samme forvaltningsnivået som betaler for det den enkelte har behov for. Muligens vil det da være lettere å nå hovedmålsetningene for NAV-reformen, som skulle skape samarbeid og integrering om saksfelt som tidligere har vært fordelt på 2 statlige etater og på kommunene. Opprettelsen av en etat skulle resultere i at gamle etatskiller skulle bli bygget ned, og at en ny yrkesrolle skulle etableres innen NAV basert på målene om arbeidsretting og brukerretting. Dagens situasjon er at Arbeids- og velferdsdirektoratet styrer den statlige delen av etaten gjennom 2 separate styringslinjer, spesialenhetslinjen og fylkeslinjen. I fylkeslinjen inngår NAV-kontorene og NAV-forvaltning, som er de enhetene i hvert fylke som samarbeider om arbeidet med ytelsesforvaltningen. Formålet med den sak vi i dag behandler har vært å undersøke om NAV har etablert en effektiv ressursutnyttelse i ytelsesforvaltningen i fylkeslinjen, og å identifisere organisatoriske og styringsmessige årsaker til at ressursutnyttelsen varierer mellom fylkene. Man har kommet frem til at det tross for økte ressursrammer er det fortsatt svake resultater og manglende måloppnåelse. Og det er store fylkesvise variasjoner i produktivitet og måloppnåelse. Åpenbart så er det et potensiale for økt produktivitet og bedre ressursutnyttelse når det mest produktive fylket har en produksjon per årsverk som er 47% større enn det minst produktive fylket. Det er kanskje selvfølgelig å si, men god produktivitet henger sammen med god måloppnåelse på flere områder. Høy produktivitet i fylkene henger sammen med lavt restansenivå og kortere saksbehandlingstid. Lavt restansenivå henger igjen sammen med høyere måloppnåelse når det gjelder brukeroppfølging og brukertilfredshet. Bedring i fylkenes produktivitet er derfor sentralt for å kunne øke måloppnåelsen i etaten. Det er også en selvfølge, men det må presiseres, president, at bedre produktivitet og måloppnåelse forutsetter styringsmessig oppmerksomhet og bedre samarbeid om gode fellesløsninger, og at man lærer av de som gjør det bra. Jeg skal i dette innlegget ikke foreta noe dypdykk i NAVs utfordringer,
Men jeg har lyst til å ta frem et forhold som jeg selv har besøkt NAV-kontoren og blitt orientert om, og som jeg med egne øyne har observert, og det er etatens IKT-verktøy. Det fremgår av undersøkelsen at dagens IKT-verktøy i etaten ikke tilstrekkelig grad ivaretar prosess- og informasjonsbehovene i den nye organiseringen, men at det var tilpasset arbeidsformen i de gamle etatene. Ledere, veiledere, saksbehandlere som er intervjuet, beskriver utfordringer knyttet til datasystemene som må benyttes parallelt for å sikre tilgang til alle relevant informasjon i saksbehandling. Konsekvensen av de mange fagsystemene er ifølge rapporten mangelfull informasjonsflyt mellom de ulike ytelsesområdene i forvaltningsenheten, at saksbehandlerne må registrere opplysningene i flere systemer, og at det må foretas mange manuelle arbeidsoperasjoner. Det sier seg selv, president, at dette øker tidsbruk, det øker også muligheten for feil, og det er sikkert også er svært frustrerende for de ansatte. Jeg kan også bemerke at det ser ut til å være et gjennomgripende for denne regjeringen at man har IKT-systemer som ikke fungerer. Bare for å nevne tre eksempler, justissektoren, mattilsynet og helsesektoren, som alle har vært berørt i saker i kontrollkomiteen i denne periode. Det er betimelig når Riksrevisjonen påpeker at de samlede driftsutgiftene ved NAV-kontorene og forvaltningsenhetene økte med 26% fra 2007 til 2010, og at lønnsutgiftene økte med 29% i den samme periode. Denne betydelige økningen i ressurser skulle blant annet bidra til reduksjon i såvel restanser som saksbehandlingstid. Undersøkelsen viser imidlertid at restansene kun er marginalt redusert i den samme perioden, og at det heller ikke har vært nevneverdig forbedring i etatens saksbehandlingstider fra 2008 til 2010. Videre viser undersøkelsen at kun 60% av arbeidstiden til de ansatte ved NAV-kontorer og i forvaltningsenhetene brukes til faglig arbeid relatert til ytelsene. Økt effektivitet i ytelsesforvaltningen og mer målrettet bruk av ressurser er en nødvendig forutsetning for at NAV skal fungere tilfredsstillende og innfri de forventninger og krav som Stortinget har stilt til etaten. Når det gjelder komiteens merknader, vil jeg spesielt fremheve at komiteen sier seg enig med Riksrevisjonen i at det innenfor dagens ressursramme er grunnlag for å forvente at etaten får ned saksbehandlingstiden. Jeg forstår at ansatte i intervjuer med Riksrevisjonen påpeker at høyt arbeidspress og manglende mestringsfølelse er faktorer som er belastende. Lite hensiktsmessige IKT-systemer bidrar selvfølgelig til dette, president. Vi merker oss selvfølgelig at statsråden vil følge utviklingen på dette området fremover, og at enkelte tiltak settes i verk. Spørsmålet, president, er om det er nok. Til slutt så vil jeg vise til komiteens siste merknad i denne innstillingen, der det pekes på at NAV stort sett utfører oppgaver som tidligere ble utført av de fusjonerte etater, og at det nå er 6 år siden fusjonen. Ærede president, det er på tide at systemet kan vise til bedre resultater. Neste taler er Kjell Ingolf Ropstad, deretter statsråd Hanninger Bjurstrøm. Ropstad, vær så god. God president. Hovedformålet med NAV-reformen var å samle de ulike etatene for å sikre en bedre og mer effektiv utnyttelse av ressursene til individets og til samfunnets beste. Det sentrale var, og er fremdeles, at den skal møte den enkelte, se deg og anvende de økonomiske og de menneskelige ressursene på en best mulig måte. President, det er mange flotte folk som jobber i NAV og som gjør sitt ytterste i å gjøre en god jobb. Og regjeringen må derfor tilrettelegge for at de får muligheten til å gjøre nettopp det. Men Riksrevisjonen, de kommer med ganske slående kritikk av ressursbruken. Nå har ikke NAV eksistert så lenge, og det er derfor forståelig at en så omfattende reform vil ta tid å realisere. Men i den senere tid så har det blitt påvist store forskjeller mellom de ulike fylkene i hvordan ressursene utnyttes. Noe som tyder på at det foreligger et stort forbedringspotensial. NAV utgjør en betydelig andel av statsbudsjettet, og regjeringen har ansvar for å sikre at midlene blir brukt på en tilfredsstillende måte for å ivareta samfunnsmessige hensyn.
President, Riksrevisjonen poengterer at bemanningssituasjonen i gjennomsnitt i landet er på 1,54 per 1000 innbygger. Men at det er store fylkesvise forskjeller. Bemanningssituasjonen i Finnmark er for eksempel 2,2, mens i Rogaland, Akershus og Hordaland ligger han på mellom 1,2 til 1,4 per 1000 innbygger. Og selv om Finnmark er høy bemanning, så viser rapporten også at det er dette fylket, at dette fylket har en produktivitet som er 47% lavere enn det mest effektive fylket, nemlig Oppland. Og med en effektivisering så kunne NAV ha fristilt 273 årsverk til andre oppgaver dersom hun hadde fått ut potensialet. President, det er altså ikke nødvendigvis mer penger som er løsningen, men bedre bruk av de ressursene som allerede eksisterer. Dagens ressursramme gir derfor grunnlag for å forvente at NAV i større grad oppnår måloppnåelse, og det er regjeringen sitt ansvar å sikre det. I en rapport fra Frisch-senteret, NAV-reformen «Flere i arbeid, færre på trygd», så konkluderer de blant annet med, citat, «Det ser ut til at flere klienter med ledighet, sosial eller helserelatert problem mottar midlertidig trygdeytelse over en lengre periode enn før», citat slutt. Dette viser at NAV stender overfor store utfordringer, og med en mer effektiv utnyttelse så kan den gjøre noe med den utviklingen. Det er store variasjoner mellom fylkene på produktivitet på, det viktige område, på viktige områder som restansenivå, saksbehandlingstid, oppfølging av brukerne og brukertilfredshet. Med høy produktivitet så minsker saksbehandlingstiden, noe som medfører økt brukertilfredshet. Og rapporten den viser at brukertilfredsheten den er sunket i perioden 2008-2011, noe som er svært urovekkende. Heldigvis, president, så har vi registrert at denne trenden nå skal være slutt, og at det er en bedring. For tillit til NAV er sentralt for å sikre et godt samarbeid mellom forvaltningen og brukerne, og dermed sikre at NAV kan gjennomføre de oppgavene de er pålagt. President, KrF har vært svært opptatt av akkurat de her problemstillingene i lang tid, og vi har tatt det opp med både denne statsråden og andre statsråder med en rekke anledninger og på forskjellige måter. Og vi har pekt på behovet for å oppfylle Stortingets intensjoner med reformen. Færre på trygd, flere i arbeid, enkelt for brukerne, spisskompetanse med kunnskap som saksordfører var inne på, ytterste ledd på de lokale NAV-kontorene, at kompetansen skal ligge der. Samt tiltak for å bedre driftssituasjonen for etaten og sikre gjennomføring av det som er tanken bak NAV-reformen. Det er det beste for brukerne, uten at nødvendigvis de store endringene har skjedd. Og derfor så forventer KrF at statsråden ser til de beste fylkene og sikrer at gode rutiner og arbeidsmetoder blir spredt rundt om i landet. President, jeg vil også påpeke at etter Riksrevisjonens vurdering så kan det stille spørsmål med om direktoratet og departementet i nødvendig grad har etablert et grunnlag for å styre etatens ressurser på en best mulig måte, og dermed sikre at brukernes rettigheter er ivaretatt i tilstrekkelig grad. Det er verdt å stille spørsmål om forvaltningsenhetene har god nok kompetanse til å ivareta sine oppgaver. Datatilsynet har en rapport påvist at NAV har brukt til dels spekulative metoder for å avdekke misbruk av velferdsgodene. Og den rapporten viser at praksisen er svært, som er svært betenkelig, og som gjeng på bekostning av brukernes rettssikkerhet. Og her forventer KrF at statsråden rydder opp og sikrer at NAV bruker forsvarlig metode i sitt arbeid. NAV er bundet av regler om taushetsplikt, og mange av metodene som er påvist er i hvert fall etisk betenkelige. Statsråden bør derfor foreta en gjennomgang om regelverket blir tilstrekkelig fulgt, og om det eventuelt må forekomme presiseringer på enkelte punkt. KrF er opptatt og synes det er bra at den jobber med å avdekke misbruket, det er viktig, men vi forventer at det blir gjort på en forsvarlig måte. President, til slutt vil jeg bare si at det er oppmuntrende å se at noen fylker får det til, og derfor så må vi være opptatt av at fylkene kan lære av hverandre. Og det forventer vi at regjeringen tar inn over seg på de konkrete punktene som Riksrevisjonen har påpekt, og setter i verk de tiltakene som trengs for å oppnå det beste for alle, nemlig et NAV som fungerer enda bedre. Neste taler er statsråd Hanninger Bjurstrøm, deretter representanten Steinar Gullvåg. Statsråd Bjurstrøm, vær så god. President, i Riksrevisjonens undersøkelse med data fra 2009 til 2010 går det frem at det er potensial for bedre ressursutnyttelse i NAV. Det er jeg enig i.
Arbeids- og velferdsdirektoratet har derfor i tråd med dette satt i gang flere tiltak, og de senere undersøkelsene viser at disse tiltakene har effekt. Mye har skjedd siden 2010. Det siste NAV-kontoret ble etablert i 2011, og etableringen av arbeids- og velferdsforvaltningen ble dermed fullført. Samtidig er det i reformperioden innført store endringer i mange tjenester og virkemidler i denne forvaltningen. Jeg mener at endringene etter forutsetningene er implementert på en tilfredsstillende måte. Og jeg understreker etter forutsetningene, for det er ikke lett å gjøre en så stor omstilling og samtidig ha business as usual, sørge for at folk får det de skal ha, og så innføre store endringer både innholdsmessig og selvfølgelig den organisatoriske biten. Årets brukerundersøkelse viser også høyere score enn de tre foregående årene på mange områder. Det er fremgang i brukertilfredshet i samtlige fylker og i nesten alle brukergrupper, herunder tilfredsheten med service og respekt. Riksrevisjonen hadde ikke vesentlige merknader til regnskapet for 2010. Det er en vesentlig forbedring fra 2008 og 2009, da regnskapet ikke ble godkjent. I tillegg til ressursutnyttelse er også ressursfordelingen av stor betydning og avgjørende for at vi skal ha et likt tjenestetilbud i hele landet. I tråd med den anbefalingen som ekspertutvalget som ble satt ned i våren 2010 for å se på NAV- og organisasjonsmodellen, hva de anbefalte, så har direktoratet utarbeidet en ny ressursfordelingsmodell for fylkeslinjen som vil bli implementert gradvis. Jeg understreker gradvis fordi at den undersøkelsen viste jo at det var en, også man er opptatt av her, en viss fordelingsskjevhet når det gjelder behoven i fylkene og hva de faktisk fikk tildelt av midler. Det er veldig viktig at man da ikke over natten eller over et år endrer på dette, fordi at det er behov for en viss gradvis innføring av en riktig fordeling av ressursene. Ellers kan vi skape større problemer enn vi bøter på. Denne nye modellen gir bedre ressursfordeling mellom fylkene basert på utfordringene i fylket og oppgavemengde. Departementet har bedt direktoratet om å styrke arbeidet med produktivitetsmålinger som grunnlag for forbedringer av ressursutnyttelsen. IKT-moderniseringen skal gi en mer effektiv ytelsesforvaltning og frigjøre årsverk til den arbeidsrettede oppfølgingen. Og det er særlig viktig. Jeg tror vi skal være tydelige på at det å kunne jobbe målrettet i forhold til selve NAV-reformens viktigste budskap, dette med å få flere i arbeid, har ikke vært kunnet fokusert så mye i de periodene hvor man har hatt organiseringen og omstillingen, men det er noe av det man nå er særlig, har særlig fremme og vil være det viktigste for det arbeidet NAV gjør fremover. Direktoratet har utarbeidet en virksomhetsstrategi fram til 2020, Strategien vektlegger tiltak for å nå målene om effektiv ytelsesforvaltning, god brukeroppfølgelse og høy yrkesdeltakelse, særlig i den strategien. Arbeids- og velferdsetaten har de senere årene arbeidet målrettet med å forbedre kvaliteten innen ytelsesforvaltningen. Tre områder har stått sentralt i departementets oppfølging. Implementering og etterlevelse av nøkkelkontroller i saksbehandlingen, som ledde i en betydelig forsterket internkontroll. Utvikling av et kvalitetssystem og et kunnskapsgrunnlag for å stille objektive og målbare krav til kvalitet i saksbehandlingen. Og ikke minst, ny IKT-løsning i Arbeids- og velferdsetaten. Direktoratet er godt i gang med tiltak på disse områdene. Utviklingen i saksbehandlingstiden på ytelsesområdet var positiv i 2011. Etaten behandlet flere saker til rett tid samtidig, som det totale antallet ubehandlede saker ble redusert. Saker over ytre grenser ble redusert i løpet av 2011, Direktoratet har nå som mål å redusere saksbehandlingstiden i løpet av 2012 for de fleste ytelser. Det er først og fremst NAV internasjonalt og enkelt av familieytelsene der det er størst utfordringer med å oppfylle kravene til saksbehandlingstid. Departementet følger dette tett opp. Jeg har lyst til å understreke at særlig NAV internasjonalt har store utfordringer med den store arbeidsinnvandringen vi har til Norge og det åpne arbeidsmarkedet, er det klart at det stilles sterke krav og store krav til at NAV internasjonalt kan følge med for berettiget av de opplysningene de får og så videre. Så det er en veldig utfordring med å sørge for at folk får rett ytelser til rett tid. Jeg tror vi skal være oppmerksom på, og det er jeg veldig opptatt av, at dette er en utfordring som nok ikke blir mindre i årene fremover. NAV har i 2011 også styrket brukeroppfølgingen med sikte på arbeid og aktivitet.
Flere arbeidssøkere, sykemeldte og personer med arbeidsavklaringspenger er fulgt opp. Som mange her har sagt, så er kompetanse et vesentlig element for kvalitet i ytelsesforvaltningen og i den arbeidsrettede brukeroppfølgingen Nav skal gjøre. Etaten har gjennomført flere opplæringstiltak som har forbedret kvaliteten i oppgaveløsningen. Departementet har bedt direktoratet om å ferdigstille en helhetlig kompetansestrategi. Departementet vil ha dialog med direktoratet om kompetansestrategien når den foreligger. I februar la regjeringen frem meldingen ST13-2011-12, Utdanning for velferd, samspill i praksis. Det ble understreket at NAV-reformen stiller nye kompetansekrav til medarbeiderne. Grunnutdanning og tverrprofesjonelt samarbeid skal styrkes. Arbeidsdepartementet og direktoratet vil delta aktivt i oppfølgingen og konkretiseringen av tiltakene som er foreslått i meldingen. President, Arbeids- og velferdsetaten har hatt store utfordringer, men jeg mener etaten er på rett vei. Det er samtidig behov for forbedringer innenfor ytelsesforvaltningen og brukeroppfølging, slik at målene med reformen nås. Etatens størrelse og kompleksitet tilsier at videreutviklingen må ha et langsiktig og helhetlig perspektiv. Det vil ta tid før alle områder har en tilstrekkelig god kvalitet. Dette må ses i lys av at mye av forbedringene også vil være basert på IKT-moderniseringen, som nå altså er godt i gang. Helt til slutt så vil jeg få lov til å slutte meg til blant annet det som saksordfører sa om at jeg ønsker å rette en takk også til de ansatte som har stått i den stormen. Det gjør jeg veldig ofte, men det kan være godt også å gjøre det fra Stortingets talestol. Så har jeg to korte kommentarer til representant Ropstad, som viste til Frischsenterets rapport som nylig har lagt frem. Jeg har lyst til å understreke, og det tror jeg kanskje representanten også er klar over, at den rapporten er basert på data fram til 2008, altså i den perioden hvor NAV var mest sårbar når det gjaldt omstilling. Det er ikke overraskende for noen som kjenner til omstilling av denne typen, at man da dalte ned når det gjaldt evnen til å jobbe for å få folk ut i arbeid. Det som er den store utfordringen, og som er det viktigste i strategien til NAV nå, er å bruke det nye instrumentet arbeidsavklaringspenger og de nye virkemidlene som vi hele tiden legger inn i NAV, for å rette opp og endre på den utviklingen. Og helt til slutt så ble det også nevnt datatilsynet. Datatilsynet har levert en rapport som vi nå gjennomgår, og jeg kan love representanten at jeg er helt innforstått med at NAV skal holde seg innenfor lover og regler. Det ligger ikke noe i datatilsyn som jeg ser, hvor de heller mener at man går på akkord med lover og regler. Jeg skal gi mitt svar. Det er en vanskelig balanse mellom å håndheve et godt system som hindrer misbruk og personvern, men vi skal klare det på en god måte. Neste taler er Steinar Gullvåg. President, Riksrevisjonens gjennomgang av ressursutnyttelsen i NAV er naturligvis beskrivelsen av snøen som falt i fjor. Den er nødvendigvis ikke mindre viktig av den grunn. Det er under alle omstendigheter viktig å ha et våkent øye for svakheter i en organisasjon som årlig forvalter nær tredjedelen av statsbudsjettet. Vi er avhengig av en organisasjon som forvalter alle våre viktigste velferdsordninger, og at denne organisasjonen fungerer best mulig. Og tross de mangler som påpekes i Riksrevisjonens undersøkelse, og et betydelig forbedringspotensial, så viser også Riksrevisjonens gjennomgang at NAVs organisasjon er i ferd med å sette seg, og at mangt fungerer bedre. Går vi fram til dagens situasjon, altså 2 år fram i tid, etter Riksrevisjonens gjennomgang, så viser NAVs egen brukerundersøkelse ytterligere forbedringer. NAV er på rett vei, og brukertilfredsheten er blitt større. Riksrevisjonen peker imidlertid på 2 viktige forhold som jeg er redd fortsatt preger organisasjonen, nemlig store interne forskjeller i tjenestetilbudet
og at en alt for stor del av ressursene brukes på oppgaver som ikke er direkte relatert til brukerne. I 2010 så ble hele 40% av tida brukt til det vi kan kalle administrative gjøremål. Jeg antar at et antikvert og tungdrevet datasystem er en vesentlig årsak til dette. Men jeg vil også tro at regelverksforenklinger og organisatoriske endringer har bedret og vil komme til å bedre situasjonen ytterligere. Vi ser jo allerede resultater av dette. Fornyelsen av datasystemene er i full gang, men det tar unektelig noe tid før alt dette er på stell. Det er imidlertid ikke dette bildet som media formidler, eller som preger de henvendelsene som løper inn i e-postkassene til oss stortingsrepresentanter. Vi er på mange måter klagemuren for alle dem som synes at de ikke får den behandlingen de har krav på, og la meg føye til, ofte med full rett. Jeg er derfor svært glad for at NAV etter hvert har etablert sitt eget klagebehandlingssystem, som fungerer bedre, og at klagene tas nå mer alvorlig. Samtidig så vil jeg understreke betydningen av at NAV er en lærende organisasjon, der organisasjonen evner å lære av seg selv gjennom beste interne praksis. Jeg har i den forbindelse store forventninger til det såkalte kvalitetsløftet som organisasjonen nå gjennomfører, der man går gjennom område for område, etablerer nasjonale standarder og stiller kvalitetskrav. Samtidig så føler jeg et behov for å advare litt mot oss selv, det vil si vår egen hang til og appetitt på å detaljstyre og overstyre store organisasjoner i sin alminnelighet. Vi ser stadig tendenser til det. Vi har for eksempel utstedt en minimumsgaranti for antall statlige ansatte i alle landets kommuner, altså et politisk krav til organisasjonen som nok er velment, men som kanskje ikke bidrar til en effektiv og velfungerende organisasjon, for ikke å si best mulig ressursutnyttelse til brukernes beste, som er tema for Riksrevisjonens gjennomgang av NAV i dette tilfellet. Eller sagt på en annen måte, når vi stiller et slikt krav, må vi i det minste renonsere på kravet til en effektiv organisasjon. Og jeg tror nok at en viss selvpålagt tilbakeholdenhet med hensyn til å pålegge NAV nye og krevende oppgaver i nærmeste fremtid, i det minste til datasystemene og organisasjonen er i stand til å håndtere den, kan være på sin plass. Sluttelig reagerer jeg på bruken av produksjonsbegrepet i Riksrevisjonens rapport. Som om tjenester, sosiale tjenester, pensjoner, trygdeytelser av ulik karakter skal kunne måles som produksjon. Dette er selvfølgelig aldri produksjon. Det blir meningsløst å måle slike tjenester etter omtrent samme metoder som man gjør i industrien. Jeg deler derfor saksordførers bemerkninger til Riksrevisjon om New Public Management fullt og helt. Ingen flere ber om ord i sak 4. Debatten i sak 4 ser ut til å være avslutt. Sak 5 er referat. Det ringes til votering. Thank you.
Jeg antar at det er tre enstemmige saker, så innpiskene trenger ikke å jobbe så hardt som det ser ut til å være at de jobber. Sak 1. Stortinget ser ut til å være klar til å gå til votering i dagens kart. Sak 1. Det var spørretime. Sak 2. Innstillingen refereres. Dokument 311, 2011-2012. Riksrevisjonens undersøkelse om rehabilitering innen helsetjenesten vedlegges protokollen. De som stemmer imot bes reise seg. Enstemmig vedtatt. Sak 3. Innstillingen refereres. Innstilling 316 S 2011-2012 fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen om sak om deler av omstillingen ved Oslo universitetssykehus vedlegges protokollen. De som stemmer imot bes reise seg. Enstemmig vedtatt. Sak 4. Innstillingen refereres. Dokument 310 2011-2012 om Riksrevisjonens undersøkelse om effektiv ressursutnyttelse i NAV vedlegges protokoll. De som stemmer imot bes reise seg. Enstemmig vedtatt. Sak 4 er referat. Det foreligger ingen referat. Ber noen om ordet før møtet heves. Møtet er hevet.